Ja, har du fått åpna første godbiten her? Da begynner jeg jo. Vi sånn offisielt I gang? Ja, vi ruller vi. Altså, du kom jo inn I... Du har holdt på veldig lenge, siden du var tenåring. Ja. Du begynte med taekwondo, var det ikke det? Stemmer. Jeg begynte vel når jeg var 14 eller 15, og så da var bakgrunnen... Jeg hadde lyst til å drive med capoeira. Mm. Fordi det var den kuleste av alle på Tekken 3. Mm. Eddie. Men det var ikke noen capoeira I Sarpsborg, der jeg vokste opp. Så da var det nest beste. Det var han, Warang. Og da var han drev med taekwondo. Mm. Så da ble det taekwondo. Så du skulle egentlig dreve ut med det andre, men taekwondo ble liksom det eneste alternativ I byen? Yes. Da var det luftig spark og litt akrobatikk og sånt. Ting som jeg... Synes jeg kult da. Ja, hvordan liksom, hvorfor ble du så, eller hva fikk deg til liksom, nå skal jeg gønne på med taekwondo når du 14-15 år, det ganske tidlig. De fleste gutter på den alderen her pleier vel bare dunke rett inn på treningsstudio og pumpe biceps, og så dra på byen etterpå. Ja, nei, jeg begynte med fotball som alle andre, og så fortsette med turen, når jeg var sånn 10 eller noe. Mm. Og derfra så ble det bare mer skateboard og litt andre ting, og så fant jeg kampsport, og jeg vet Jeg vet ikke, det har alltid vært noe som har trukket meg mot på en måte vold. Mm. Men det er skummelt, det er hele greia rundt det. Men jeg har aldri vært noen voldelig person. Mm. Som du sier, så ser jeg ganske squeaky clean ut, men nei, jeg vet ikke. Et sted I bånd der, den usikkerheten, det der med ikke at det har blitt mobba eller noe, men alle har jo noe, tror jeg. Mm. Som gutt, kanskje. Mm. Kanskje jente også. På bånd der, det man skulle forsvare seg. Og man mindre enn noen på et eller annet tidspunkt på barneskolen og ungdomsskolen. Mm. Så jeg tror det ligger noe på bånd der, at man må være trygg på en eller annen måte. Da. Mm. Og så, når man begynner med kampsport, så forsvinner på en måte den greia der forsvinner mer og mer. Man stopper å tenke på det. Og det kanskje litt av den selvtilliten man får. Da. Mm. At da det ikke lenger det som driver en, men det å gjøre det bra og... Mestringsfølelse. Ja, kunsten I det da. Jeg husker, det jo, som du sier, det ikke nødvendigvis at man mobbeoffer eller et offer av noe slag for å gå inn I kampsport tidlig. Jeg bare husker at det var ofte liksom, kanskje litt sære barn på ungdomsskolen, til og med heller på barneskolen, var det sånn judo, var det ofte, jeg husker jo mange medelever som begynte med ganske tidlig. Mm. Det var gjerne ikke sånn, det var kanskje de fleste spilte fotball, sånn som deg og meg, og så... Var det kanskje et par som gikk på liksom litt andre type idretter, som kanskje ikke var så vanlig da? Mm. Og da var jeg, husker jeg, tror jeg judo var en av de første kampsportene jeg tror jeg hørte om, og så husker jeg så bryting, for det var mye på TV da, for da var jo han, Jon Rønningen, vant jo OL-gull I 1992. Stemmer. Så det var en liksom profilert idrett litt, jeg husker jeg var 10 år gammel på minst av 90-tallet. Ja. Men det var jo, jeg visste ikke noe mer andre sånn kampsportting enn det da. Så, karate da? Karate, ja, visste man jo liksom, konsept da. Jeg tror ikke man kanskje visste helt liksom, detaljer hva det går ut på, men hva egentlig forskjellen på de her de helt basic, mest kjente kampsportene, sånn judo, taekwondo, karate? Jeg tror alle vet hva som cirka, og kickboxing. Kommer jo også, husker jeg vel, på slutten av 90-tallet eller noe sånt. Fan, da, til Norge. Og gjengen. Ja, ja, ja. Ja, nei, forskjellen du har karate og taekwondo, det egentlig ganske likt. De har på en måte samme felles røtter. Taekwondo kommer fra Korea. Ble kalt for koreansk karate. Og det skjedde mye rundt krigen. Og så hadde man et behov for å danne sin egen kultur på en måte. Altså, det tok med bakgrunn fra gamle kampsporter I Korea. Men også videreutviklet det og basert mye på japansk karate. Men de ganske like. Og det handler om spark og slag. Og det det som karakteriserer de kampkunstene avstand. Mye bevegelighet. Og liksom det første treffet. Mm. Jeg legger veldig mye fokus på det. Mm. Og det stående slag og spark da. Mens I kickboxing, der det mer fokus på, det blitt mer sportsfokus. Og det mer fokus på en kontinuerlig kamp da. Ikke nødvendigvis det første treffet og en sånn stilisert kampkunst rundt det, men... med mye fokus på kombinasjoner og en kontinuerlig kamp. Mm. Med sportsfokus, rett og slett. Mens judo, det skiller seg
ganske mye med at avstanden min nærmere. Så de står nærme og river i draktene til hverandre og prøver å få den andre i bakken. Mm. Er det en slags lett versjon av jiu-jitsu eller beslektet på noen måte, eller? Ja, det er veldig mye slektskap blant de fleste asiatiske kampsporter. Men ja, judo har likestekt til jiu-jitsu. Men fokuset på judo er nedtakninger. Så voldsomme nedtakninger med god teknikk og så videre, hvor du slenger en annen i bakken. Det i seg selv er nok til å sette ut de fleste personer som blir utsatt for det. Men så er det litt kamp på bakken. Jeg kan ikke reglene nøyaktig, men de tillater litt bryting og låsinger på bakken også, da, når du først kommer dit. Men jiu-jitsu, og typisk brasiliansk jiu-jitsu, da, som du ser har blitt så populært i UFC og MMA, eller grunnlaget for MMA på mange måter også, det legger mer fokus på kontinuerlig kamp på bakken. Da. Mm. Fra du kommer inn i clinch og begynner å ta tak i en person, til du kan få den til å gi seg. Mm. Og det er vel mye av essensen også, det for de som ser mye på UFC, men de kanskje ikke er så innvidde i sporten, så er det jo fort at det handler om nettopp den delen der, ned på gulvet, og det er der mye av kampen foregår. Ja, det er, i starten, så hvis vi ikke kunne det, så man jo at det er en absolutt nødvendighet av å kunne jiu-jitsu, forsvare seg litt, eller i hvert fall ikke bli kvart med en gang. Og etter hvert som sporten har utviklet seg, så ser man jo at brytinga sånn har blitt så god, og folk kommer seg opp så lett, så nå ser man at kamper blir gående lenger stående, da. Mm. Og holder det på beina, og da får man nok brukt jiu-jitsuen sin, da. Mm. Vi tror vi kan snakke mer om UFC etter hvert, for det er jo skjedd mye der, og tilbake til den taekwondo-tiden din, for du blir norgesmester i 3-4 år på rad i litt så forskjellige øvelser. Ja, jeg var med i første norgesmesterskap i 2007, og da vant jeg i sparring, som på en måte er kampdelen av det, da. Og det man konkurrerer i taekwondo er sparring, som man sier er nullkontakt, hvor man bare skal symbolsk treffe. Og det skjer jo ikke i praksis. Fordi Nei. Hvis du møter teknikken, går inn i dem, så er det ditt problem på en måte. Og folk setter jo opp kontringer, så du løper inn i harde teknikker, og det blir hardt, da. Men jo, det er frisparring, og så er det mønster, som er sånn kata, kaller man det i Japan. Hvor du ser man går stiliserte bevegelser som en slags bestemt dans. Du skal gjennom disse mønstrene, og så vise at teknikken din stemmer mest med idealene. Da. Mm. Og da går du en og en, to stykker på matta, og så vinner en, den som går mønster best. Mm. Så det er en ganske, jeg vet ikke hva jeg skal sammenligne med det med, men det er jo en form for konkurranse i hvert fall. Mm. Og når du drev med på det her, når du var i 10-årene, var det sånn, trente du veldig mye da? Var det sånn hele uka gikk med til det her, og du begynte å fokusere på kosthold etter hvert? Altså, var du djupt inne i det allerede da, eller var det mer som en slags alternativ til fotball? Nei, innen da så begynte det vel å bli mye trening da. Og fra da, hvor jeg vant NM her da, det var det første jeg var med i, vant jeg det, og da ble jeg med på landslag etter det, og da ble det jo mer og mer fokus på å gjøre ting helt riktig, og alt det med treningsdagbok, og legge ned riktig mengde trening, og det er heavy da, så tidlig, når jeg var tenåring, gikk på videregående og så inn i treninga. Ja, det var gøy, det var det man tenker på å fokusere på, så da er det gøy å kunne fordype seg helt i noe. Men var du henter det liksom i den tiden der at du havna i slåsskamper eller i type festsammenheng eller på byen eller i skolegården for den saks skyld, hvor du faktisk ble nødt til å bruke det? Nei, jeg har aldri slåss, sånn sett. Så første slåsskampen var i ringen, sånn sett. I den grad det er en slåsskamp, men nei. Du har aldri slåss utenfor ringen noen gang? Nærmeste var i russetida, hvor det kom en fyr bort til meg og bare tok, han gikk over, vi satt og brant bål og alle ting. Så gikk han bare gjennom det bålet, og så bare tok tak i halsen min. Med en kvelertak med en arm.
Og så ble jeg jo selvfølgelig litt paff. Og så måtte bare vinkle jeg meg sidelengs og peta bort den armen hans. Ja, ja. Og så gikk han videre, og ikke noe mer enn det, og så knuste han et speil på en russebil med handa si, og ødela sikkert handa si. Og så bare forsvant den. Ja, det var en veldig elegant manøver, da. Det kunne jo det kunne blitt verre for ja, han. Ja, han, var, han virket litt rusa på noe annet enn alkohol, det virket sånn. Ja. Men det er, kunne jo spart det speilet på den russebilen, kanskje, hvis jeg hadde gjort noe, men... Nei, jeg ikke veldig voldelig sånn sett, så de fleste ting er lett å unngå. De som drev med samme som deg når det var sånn slutten av 10-årene, begynnelsen av 20-årene, var det mange... skal vi si, troublemakers som også fant veien inn i ringen der, eller var det stort sett folk som hadde veldig sånn, sånn som deg selv da, veldig ryddig i det sivile, men liksom beist på matta, eller? Jeg tror nok du har mye av alt der, altså. Du har de klassiske litt sånn nerdene, som, som finner selvtillit og disiplin gjennom kampsport, bare i positiv forstand. Så tror jeg du har de som vil slåss litt, som kanskje roer seg, og får utløp for det der. Og så tror jeg du også har et bittelite knippe av biaser som slåss på siden, og får ikke nok der, så de driver med kampsport i tillegg. Men det tror jeg er... Det blir færre og færre. Jeg tenker over det. Det er sånn der, jeg husker akkurat på alle de fotballlagene jeg har spilt på, hvilke personer som burde ha kommet seg inn i den ringen der, en gang i uka. Liksom bare for, altså de som alltid fikk faen meg gult eller rødt kort under fotballkampen der, som bare brøler til dommeren med en jævla kamp, eller på sine egne, eller motspillere da, som alltid er det. Så de burde kanskje ha en ekstra utblåsning da, i formen og sånt. Ja, det som er fint er at du får jekka din ned, så ja, du får ikke juling i fotball. Ikke sant? Du kan slå det andre laget, og så kan du si, ja, vi slo dere. Ja, ja. Men du får ikke noe, får ikke satt de på plass. Nei, og de er små slåsskampene på banen, og det blir jo sånn der litt dytting og noe kvelertak, og liksom, så er det bare og dårlig stemning, og det, liksom, det blir bare mer ampert. Ja, men hvis du blir kvært jevnlig på trening da, og faktisk blir eid, ja, så kanskje du blir litt mer ydmyk, tror jeg. Det er noe mest intimiderende, det er nesten fiking, og det å liksom bli sånn kvert med en hånd sånn forfra, er ekstremt intimiderende. Og det er ikke noe sånn der instinktivt, også bare sånn, man blir først redd og så sint, kanskje. Ja. Rent personlig, så i alle sånne situasjoner hvor jeg har vært oppe i, så da lærer man jo noe om seg selv. Hvordan man reagerer. Om du fryser, om du blir sinnet og slåss, eller om du får lyst til å krympe sammen og stikke av. Det er liksom de reaksjonene man får. For min del så er jeg ganske virkelsom da, i de situasjonene jeg har vært oppe i, at jeg blir ganske sånn rasjonell og litt sånn kald og beregnende. Og det er jo gunstig for de og meg. Det er jo flaks. Selv om man kan slåss, når noen begynner å svinge knyttnever, Så risikerer man jo i verste fall å besvime, slå hodet i asfalten og dø i ytterste konsekvens, selv om man kan slås. Så man skal ikke ta seg for lett, lett på det. Jeg husker jeg researchet litt på det, så fant jeg det var ikke så mye YouTube-materiale jeg fant, men jeg fant en video fra 2007-2008, hvor du hadde et sinnssyk sånn roundhouse-kick, er det det heter? Ja, hvor du, der er du ganske spretten å leke, jeg tror du kom, hvor gammel var det da? Begynnelsen av 20-årene, eller noe, 2007? Jeg er født i 89, så jeg var 18 da. 18 år, ja. Mm. Og du treffer en sånn pen, helt sånn rent i ansiktet, og du hører klaske opp på litt mobilkamera der. Og så jeg tror jeg sikkert foreldre på tribunen, så blir litt sånn litt sånn giret på at du gjør det bra, men også sånn, hvordan gikk det? Man føler sånn, det er sånn litt sånn avmålt jubling i bakgrunnen. Det er jævlig funny klipp. Jeg hører faren min skriker bra, Stian, eller noe sånt. Han gjør det, ja. Jeg skal ta og legge det klippet i beskrivelsen på denne podcasten her, så kan folk gå inn og kikke inn, så kanskje vi får opp counten litt på den videoen der. Får han til å liksom leve litt igjen. Ja, det var en kompis, jeg husker jeg, som la han ut rett etter konkurransen. Men ja, tornado-kick. Ja, tornado-kick, det heter, ja. Så det er 360-spark, hvor man snurrer 360 grader og sparker høyt. Og da får man 5 poeng. Så det er på en måte gradering i hvor mange poeng du får i sparringskampen, avhengig av hvor teknisk vanskelig sparket er. Så i så måte så legger på en måte hele regelsettet opp til spektakulære ting. Så rotasjon og hopping og sparking og sånn, det blir
i verdensatt. Så hvis han hadde greit å blokke det sparket ditt, hadde du fått mindre poeng da, eller har det gått i 0-0? Nei, da hadde jeg ikke fått noen poeng. Det eneste som enten eller. Får du minus hvis du bommer totalt på personen, eller? Nei, heldigvis ikke, for da tror jeg man alle kamper hadde vært minuspoeng. Den som tappte minst da, i så fall som vant. Ja. Men for det blir mest bomming. Men nei, det, du får minuspoeng etter tre advarsler. Så hvis du sparker personen tre ganger lavt, for eksempel. Mm. Og lavt, det vil si? Mellom beina. Ja, så lavt, ja. Så lavt. Ikke sant? Men så typisk kan du sparke på lår, da? Eller? Nei, det heller ikke lov. Nei, det er fra liksom navverden og ned. Som, ja. Så tre advarsler blir et minuspoeng. Mm. Så hvis du løper ut av ringen tre ganger, får du også et minuspoeng. Ok, så kan du sparke i hvert fall en eller to ganger navverden og bare hisse den litt opp, og så ta de poengene og så satse på at det lønner seg, eller? Ja, hvis du beregner, er så god å beregne, så. Ja. Altså, ikke treffe, det ikke noe problem, men noen ganger så kanskje de blir mer hissige og det går verre for deg. Ja, ikke sant? Så på et eller annet tidspunkt så må du jo blitt ikke lei, men kanskje fikk lyst til å gjøre noe annet innenfor kampsportverden, for du gikk jo da fra Taekwondo til MMA. Og jeg tenker, jeg er jo ikke veldig innvidd i noen av disse verdenene, men jeg føler jo at det er veldig mange, du hører veldig ofte at det er veldig mange med brasilianske jiu-jitsu-bakgrunn som går inn i UFC og MMA og de tingene der. Er det like ofte at Taekwondo-folk går inn i MMA som den veien der? Jeg tror det er ikke så mange ren toppnivå måte Taekwondo-folk som har konkurrert i MMA, så vidt jeg vet. Mm. Men det er ganske mange av de som er helt i topp som har litt erfaring med det. Mm. Så jeg kan nevne mange som har bakgrunn i det, men det er på en måte, det er så mange andre ferdigheter du må ha i tillegg, som er så mye mer viktige, sånn som brasiliansk jiu-jitsu og bryting, og boxing og sånn, før du kan dra goden av det da. Mens når du har alt det andre, da ser du virkelig nytten av det da. Så ja, jeg konkurrerte i taekwondo, og mens jeg studerte, så var jeg på landslaget da i 3 år eller noe, tror jeg, fra 2009 til 2011, da konkurrerte jeg og trente masse da. Så da, samtidig som jeg studerte, og da, etter det, så ble det en periode hvor jeg begynte å bli litt lei. Jeg konkurrerte mye i mønster, trente mye alene. Det miljøet jeg var i var ikke best på sparring, men mønster kan man trene ganske mye alene og med veiledning fra andre. Mm. Var det rett og slett for lite miljø til å finne nok folk å spare mot og trene mot med? Ja, i praksis så kunne jeg vært med i noen andre klubber, i noen andre forbund, akkurat i Trondheim. Men det fant jeg ut av litt for sent. Mm. Men det som skjedde i praksis da var at jeg ble jo litt lei. Jeg kan stå der og trene så mye på det alene. Men med støtte og landslagssamlinger og liksom forskjellig også da. Men så etter det så begynte jeg begynte å følge med på UFC, begynte å se at oi, det var gøy å gjøre det. Hvilket år er vi her nå? Er vi i 2000? Sånn i 2010 så begynte jeg på en måte å finne interesse for noe annet, at jeg vil, oi, det var gøy å kanskje gjort det. Hvor du faktisk ikke har så mange begrensninger. Det er utrolig artig med taekwondo. Sparringer og sånn synes jeg fortsatt er gøy. Men det er noe litt begrensende med det, med at man ikke kan virkelig fullt utfolde seg. Sparke hvor du vil, og virkelig bare la se hvilke teknikker som funker. Så da begynte jeg gradvis med brasiliansk jiu-jitsu. For det så jeg som, ok, det må man kunne. Så da var det begynt på nytt. Men det er litt sånn jeg gjør også. Jeg blir litt lei av nå. Begynner på fotball, begynner på turen. Ja, ikke sant? Jeg var ganske god i turen også, og så litt lei, og så begynte jeg med skateboard. Så etter en viss mengde år, så finner jeg noe annet å gjøre, på en måte. Du kommer opp på sånn høyt mestringsnivå, og så må du ha noe begynne på helt bare bakke. Så med MMA, der måtte du sikkert lære deg ekstremt mye nye ting, da. Siden det er så mange grener som går inn i en og samme kampsport der. Så du kan klare deg med noen elementer av det. Si brasiliansk jiu-jitsu og boxing da. Så vil du ha noen smaketer på brytinga og på spark, for eksempel. Så handler det egentlig bare hvor effektivt du gjør den stilen. Men det blir så avansert nå, og folk kan så mye, at man må rett og slett kunne alt til slutt da. Ikke sant?
Så da er det å begynne fra scratch igjen og bare ta til seg ny kunnskap. Og det er jo ikke alle som synes det er så gøy. Nei, når de mestrer noe, så vil de gjerne fortsette på det. Mm. Men jeg liker det da. Jeg tenkte på det første gang jeg egentlig... Det første gang jeg husker jeg hørte om UFC, jeg tror jeg var i Friends. Jeg vet ikke om du husker det, jeg tror han er en typen til han der Manica, til hun Manica, han skulle begynne med UFC da. Og det var jo på en tid hvor UFC var noe helt annet enn det er blitt de siste 10 årene da. Så det var sånn at jeg husker det satt seg det UFC-året, og så jeg en film som het Warrior. Warrior, tror jeg det er. Har du sett den? Er det den som handler med Tom Hardy? Ikke? Ja, Tom Hardy og han André Kjekassen, som to brødre, og Nick Nolte er med. Og, jeg visste ikke hva det gikk i engang. Jeg bare gikk et IMDb-score, og jeg så at han hadde så jævlig høy IMDb-score på 8-5-er, og tenkte jeg, jeg ser den filmen her som kampsport, sikkert, all right. Og husker jeg bare, jeg får en sånn gåset bare prater om det, jeg ble så grepet av liksom action-sekvensen i den filmen. Altså, jeg satt liksom sånn anspent, og fikk med meg liksom bare, faen, dette her er jo helt sinnssykt. Altså, det her er fanget sånn, et eller annet som du... Ja, jeg elsket det jo, liksom brutaliteten din, og litt sånn som du sa innledningsvis, bare den der, jeg har alltid litt sånn tiltrukket av vold, men aldri liksom vært en voldelig person, eller vært oppe liksom slåsskamper, eller den type ting, men jeg har alltid vært sånn interessert i, sånn, så kanskje alle gutter, sånn, synes krig er veldig spennende og interessant, vet jo hvor jævlig og drit det er. Litt fyrverkeri. Det var litt voldsom god stemning her. Ja, men det filmet husker jeg... Ja, jeg ble så interessert da, litt sånn intrigued. Og jeg har jo skjønt at liksom, realismen i hele filmen er kanskje ikke alt der, men jeg tenkte bare sånn, faen, dette her må jo en eller annen dag ta over for boksing, som jo er liksom så limited på mange måter. Da. Det er ikke lov, det er dommere spiller stor rolle, og det er liksom så begrenset... gren i forhold til det her liksom, sånn som filmet fikk det til å fremstille at liksom, her er nesten alt lov liksom ekstremt sånn animalsk forhistorisk skal vi si sånn inngang på hele sporten som gjorde det så utrolig brutalt da, og ærlig og realistisk og ekte ja. Som jeg tror bare som jeg fikk følelsen på, hei, dette her må jo unge gutter synes er helt sinnssykt spennende, og så er det kanskje vil jeg tro i hvert fall i begynnelsefasen at det er kanskje lettere for unge mennesker, en sånn lavere terskel for å komme inn i sporten enn det er for eksempel med boksing eller andre ting som kanskje krever mer ressurser eller steder. Altså, jeg vet ikke, mulighet til å feil der, men at det kanskje er en lavere terskel for å komme inn. Eller jeg vet ikke, men det er jo, det vokser jo så raskt på verdensbasis og i Norge også. Så det er jo noe der som så mange synes er veldig fascinerende. Men fortsatt, så selvfølgelig boksing er jo først og størst. Ja, og det er mest penger. Og det er en sport i seg selv, på en måte. Så det vil jo ikke være sånn at, oi, man har funnet opp det her. Nå kommer alle til å stoppe med golf og fotball. Og, ja. Fordi det er det her så mye mening. Ja. Selv om... det er bare at MMA liksom inkorporerer liksom mange av de forskjellige kampsportene i en og samme. At liksom du har boksing der. Men du begrenser ikke til bare boksing. Det er noe som gjør det veldig fascinerende. Som du sier, at du må kunne så utrolig mange... med kunstarter for å liksom ha sjans der inne. Ja, nei, det er veldig fascinerende. Så det var noe av det jeg slet med i starten, og jeg tipper de fleste sliter med, det at når du begynner å gjøre det, så ok, du kan sparke og slå litt, du kan bryte litt, men det å sette det sammen, det er en helt egen ting. Så på en måte det å shoot-fighte, det er blandingen mellom boksinga og skyte inn på nedtagninger, det å kunne blande helt enkle ting, men gjøre det effektivt da, det krever mye trening. Hva er det du måtte jobbe mest med? Eller hva synes du var vanskeligst? Eller? Nei, det er vel den overgangen mellom stående og bryting da. Ja. Så det å... Men når du finner ut av det, så ser man jo at man har med seg en del karakteristikker som tillater deg til å effektivt gjøre det. Sånn som Om du skyter av gårde med et spark, så har du hele den eksplosjonen og frem på bevegelsen, starten på det sparket. Det tillater deg å gjøre det samme med en nedtagning, hvis du har trent masse på å skyte inn på den måten. Så det handler om å få til den overføringen der. Men jeg husker, jeg synes det var vanskelig å blande
blande de tingene. Mm. Og så kommer man i en modus der man begynner å tenke bare på den ene tingen. Bryte, bryte, bryte. Okay. Og så glemmer man at, åh, jeg kan jo sparke og slå. Så det er det å få til en smooth blanding. Ja, for sånn helt i starten så prøver du å dra liksom sparringer eller matcher og sånt over i din favor på det du var absolutt best på. Mm. Sånn at du kunne utnytte de fordelene. Eller prøvde, eller... Nå har ikke jeg konkurrert mye med meg. Nei, ok. Jeg har gått en amatørkamp. Så jeg har bare trent MMA det siste ja, siden 2011. Ok, ja. Men det er jo det man gjør. At man prøver å justere det til sin sterke side. Mm. Og det er mange måter man kan gjøre, få en motstander til å spille ditt spill. Da. Mm. Eller ja, ende opp i ditt spill. Så det er litt av strategien bak det. Mm. Vi hadde litt lydproblemer her, så vi måtte fikse opp i. Men skal vi se. Vi har full kontroll her. Men du kom jo inn i MMA-verdenen på via det som var kanskje to kjente personer i MMA-miljøet den gang. Og en er jo veldig, veldig kjent nå. Var det de som dro deg inn i... Eller kan du si hvem disse personene her var? Jeg begynte å trene i Trondheim. Jeg studerte i Trondheim. Så begynte jeg med brasiliansk utsyn der. Og da var MMA-klubben... hadde en del felles trenere. Da. Han ene fra den klubben trente grappling i MMA-klubben. Mm. Så da... Da ble det en gradvis overgang dit, at ok, da begynner jeg med MMA også. Og da var det Thomas Formo og Emil Mek som drev den gymmen i Trondheim. Da. De hadde startet opp et eget MMA-sted i Trondheim? Så de har holdt på lenge der oppe og fått et stort miljø. Mm. Så fra Trondheim Fight Gym, heter det vel, til MMA Trondheim, som det heter nå. Da. Mm. Thomas driver jo den klubben. Ja, og han har jo også hatt en UFC-karriere på 2000-tallet, hadde han ikke det? En veldig kort karriere? Han har vel ikke gått i UFC, men han hadde en proffkarriere. Han hadde mange wins og mye submission, og okay. Veldig artig fighter. Mm. Jeg tror vel han har lagt den litt på hylla nå, og driver gymmen der. Mm. Men han er vel med Emil når Emil er ute, og Emil går jo i UFC. Ja. Så... Hvor mange matcher har han vært inne i nå? Emil har vel 3 i UFC. Mm. Så det er jo veldig artig at Norge har fått det MMA-miljøet opp der. Mm. Fra å være for det første ulovlig til å ha fått så stort miljø over disse siste årene. Og nå med Jack Hermansson, som også nå går en kamp neste helg. Mm. Så er det veldig artig. Og trener han også i Trondheim, eller? Nei, så Jack trener her i Oslo på Frontline Academy. Mm. Så jeg ble kjent med Jack og de i Oslo etter at jeg flyttet hit når jeg var ferdig å studere. Og Emil trener nå også her i Oslo. Ok, men Emil og Thomas startet opp, var de en slags pionerer på det her i Norge? Du sa at når de begynte med det, var det ulovlig da, per dags dato i det de startet opp i Trondheim? Ja, det er jo strengt tatt ulovlig å konkurrere i Norge. Nå blir det vel muligens noen lovendringer. Er det innenfor denne proffboksing lovregelen at man... Ja, og det ble lov med proffboksing, men ikke proff MMA. Mm. Eller amatør. Men nå ser man vel muligheter for amatører med mat hvert. Mm. Så får vi se om kanskje Jack Hermansson og Emil kan... Jo mer suksess de får, og mer trykk blir det jo på det her i medier og så videre. Og kanskje det kan bidra til å få til noen lovendring etter hvert. For svenskene kjører jo full pup der i Globen og full pakke. Mm. Og det er jo ikke lang i veien. Er det ikke Göteborg det skal være en stor greie med ikke alt for lenge? Ja, det er vel en nå, jeg husker ikke når det var, men om ikke så alt for lenge. Mm. Så, og de har jo sine UFC-stjerner. Og... Mm, ja, de har jo Alexander Gustafsson, som er veldig
eller helt ranka i lett tungvekt. Mm. Har vært det lenge. Og så Jack, han jo også opprinnelig fra Sverige. Så han på en måte trekker inn både Sverige og Norge. Ja, for han hørte jeg, det var helt absurd å høre, han var, jeg googlet navnet hans og podcast, og da dukket han opp i en podcast hos mannegruppen Ottar. Okay. Det var jo bare helt absurd sted, bare sånn, yes! Så han var jo inne der da, jeg tror jeg hørte på liksom halvparten av det, eller noe sånt, og er han norsk? Altså er han norsk statsborger nå? Jeg skjønte han var født i Sverige, men bor i Nei, Norge? Han er vel ikke det, så han har bodd i Norge de siste, jeg vet ikke hvor mange år, men i praksis og hele karrieren har han trent her da, han begynte med MMA. Her, han har brytet bakgrunn fra Sverige. Og så flyttet han hit for å få jobb, og begynte å trene med MMA-pionerer her i Norge, Joachim Hansen, og hele teamet som vi har nå med Mosen Bahari. Og. For du er jo, er du en del av det trenerteamet til Jack Hermansson nå? Nei, så får ta litt bakgrunn da. Så når jeg flyttet til Oslo, så begynte jeg å trene på amatørpartiet på kveldstid her i Oslo på Frontline. Så da var det Jack og Mosen som kjørte de partiene da, lang stund. Så da var han treneren min sånn sett. Kjører ikke de like mye på de partiene lenger. Jeg satser på karriere, proffkarrieren. Og mens for min del da, så trener jeg mest på kveldstid, så da blir det ikke med proffpartiet så ofte som jeg gjerne skulle gjort, for de trener på dagtid. Men Jack er veldig villig til å utvikle alle deler av gamet sitt, så i og med at det er ikke så mange som, men det er noen som har bakgrunn fra taekwondo, så spurte han om jeg kunne hjelpe å trene litt den type spark da. Så han er god i bryting, han er god i submission, altså grappling, boxing. Så da så han liksom muligheten til å lære seg enda mer tekniske og sånn rette type spark, og litt mer fancy svingspark og sånn som er i taekwondo da. Så hva slags treningsøkter er dere hatt sammen da? Så da har vi fokusert mye på back to the basics, så det er samme greie igjen. Begynner på nytt, helt nytt. Fra scratch, fokus på de helt enkle nybegynnertingene man lærer i taekwondo. Han også liker å ha fokus på de detaljene. Så vi har trent målrettet med å styrke opp hofter for den type bevegelser som gjør at taekwondo-sparket blir effektive. Da. Så siste 1,5 år vel snart, så har vi trent med han da, sånn en gang i uka. Og målrettet og bygde opp mer og mer av de ferdighetene, sånn som nå får vi håpentligvis se at det kommer frem gjennom gamet. Så hvis han liksom avgjør nå en UFC-match med et ordentlig luftig spark, så vet vi hvor det her kommer fra? Ja, det kommer han på sparket da, og han har selvfølgelig trent spark også i mange år. Ja, men du må kunne ta litt kredit for det hvis... hvis vi ser et bakspark. Er det noen signaturspark og sånt du lærer, eller er det... Ja, det er jo de rette sparka. Hvis du tenker deg et typisk spark, som et fotballspark, det er liksom de mest vanlige sparka du ser i MMA nå. Enten mot lår, legg, eller mage, eller hode. Med typ strak vrist? Helst ikke vrist da, fordi den kan du skade. Ok, så da bruker du... Skinnleggen. Skinnleggen, ja. Den er hard. Shit. Så skinnlegg i kjeven eller noe, da, det liker man ikke... Så særlig mange av da. Så det vi har trent på er litt mer rette type spark. Sidespark. Sånn, som du ser i karatefilmene. Eller bakspark, sånn, som en hest sparker. Tenk deg at du snurrer rundt, og så legger magen ned mot bakken, og så sparker du rett bakover. Er det ikke Joe Rogan som er så jævla god på det greiene der? Ja, han har jo taekwondo-bakgrunnen. Så det er på en måte noe av det kraftigste sparket du kan ta, som er et rett spark, hvertfall. Så det har vi øvd på, men i hele hovedsak bevegelsesmønstre fra taekwondo, som skiller seg fra mer ikke så bevegelige kampsporter. Da. Så da har du litt bredere stilling med beina, så blir du mer mobil.
men mer, litt mer også linjær. Så litt som fekting. Du blir kjapp inn og ut. Mm. Så, og så litt mer sånn snur og fancy spark også. Mm. Så mye drilling, mye repetisjoner og... Mye repetisjoner på... For det som noen synes kjedelig, og andre synes det gøy. Hvordan han mottakelig for? Han elsker å bli drillet, eller å gjentatt det kjedsommelige? Ja, han liker fokus på det, så han ser heller langsiktig på det, som at man utvikler noe helt nytt over tid, da, og så vil det få betale seg tilbake. Og det, men jeg ser jo allerede at han begynner å bruke det effektivt, og både bevegelsesmønstre og de sparkene der, da, begynner å sette dem på sparring. Og, så det er artig. Er det litt sånne typer som han, unge fighter som kommer fram nå, som skal ha sjans til å bryte gjennom sikkert skiktet av veldig mange utøvere, er det de som er villige til å legge igjen mest mulig tid og være mest mulig ydmyk og åpen for alle mulige teknikker som har størst sjans for å lykkes, eller? Ja, jeg tror det. Jeg tror at, eller vi ser jo det også, at folk som har trent MMA fra de er små, da er det forskjellige skoler da. Noen tenker på det som MMA, mens andre tar seg det bryet og lærer seg en og en gren, på en måte. Mm. Men i hvert fall fra at tanken din er at du skal bli god i MMA fra du er liten, da. Det er klart, da får du en litt annen kvalitet på utøverne, tror jeg. Mm. Men samtidig, så mange av de beste i UFC i dag, de er ganske... skal jeg si monomane, de har ganske mye fokus på en stil, fortsatt. Mm. Selv om, men de trener opp de andre til at de kan akkurat klare seg for å presse frem sin stil. Da. Ja, ikke sant. Og tvinge sin stil frem i kampen. Ja, er det en stil da som er gjentagende, som er liksom alle går for, som er liksom høyest suksessfaktor, eller er det bare veldig spredt hva de forskjellige har som sin spesialitet? Det er veldig spredt også. Ja. Ikke for å være slem, men jeg har ikke sett så veldig mange av de litt mer eksotiske Aikido. Og det er noen ting man ser ikke så mye av, da. Mm. Så det er jo helt klart noen idretter som skiller seg med at de er mer effektive, til sin land. I hvert fall innen det regelsettet man ser i MMA, da. Mm. Og da er det thai-boksing, boksing, kickboksing, taekwondo, karate, ja, judo, brasiliansk jiu-jitsu. Men bryting, det er på en måte, jeg vil si kanskje det er den største fellesnevneren i at hvis du kan bryte, så kan du bestemme om kampen skal være på bakken eller stående. Fordi da har du muligheten til å ta kampen til den arenaen du vil, da. Mm. Blir det ikke veldig sånn der at du får lyst til bare sånn faen at ikke, eller å gjøre flere matcher, eller hvis du skulle gå tilbake i tid, bare faen, skulle jeg gått enda mer hardere inn i MMA-verden og gjort litt flere kamper og satsa, eller gjør deg noen tanker om det? Jeg er 30 år nå, men jeg har jeg har vel lagt frem meg litt en konkurransegløden på den måten, som i at, jeg skal bli verdensmester. Så nå er det egentlig bare drevet av hva jeg liker å holde på med. Mhm. Så det er at jeg ikke klarer å la være og tenke på det og gjøre det, så jeg har fortsatt lyst til å gå kamper og så videre, men ikke med det fokuset at jeg skal gjøre en karriere eller noe. Nei. Det er bare, ok, jeg må gjøre det her, jeg er ikke helt ferdig med det. Det er ikke noe sånn old boys-nivå da, som med fotballen at du capper det på 34 år eller et eller annet sånt, så gamle gutter kan fortsette. Det er det i taekwondo for eksempel, det er det. Men da er det veteranklasser du konkurrerer i da. Ja. Men så vidt jeg vet, så er det ikke det i MMA. Kanskje det kommer. Kanskje det kommer, ja. For å holde sirkus i gang, det kan jo være det da, at de får holde stjerner litt lenger inn i game, eller? Ja, det er jo nesten det som skjer med noen eventer da, at du ser gamle oldtimere som var gode før, ja, bli satt sammen for en stjernekamp. Spesielt i boksegreiene og sånt da. Ja, men det er litt trist da å se at folk som er så dårlig trent i forhold til det de var. Det er jo liksom å se Norge mot Brasil på Ullevål med 94-lagene. Liksom. Det er liksom, du vet den som går og kjøper billetter for å se det greiene der. Ja. Du vet hva du får ut av det. Liksom. Det er ikke stor fotball. Nei, men kanskje de har nok øl da. Så det blir gøy. Ja, det er jo ikke øl på fotball. Nei, det er jo ikke noe øl på fotball. Så hva er faen er motivasjonen for å dra på det greiene der? De viser frem ungen til en haug med spillere som de aldri har hørt om før. Ja. Det er en absurd opplegg. Altså. De brettene der, jeg tror Norge-Brasil-greiene, det kostet jo helt sjukt mye penger.
Nei, det ikke godt å si hva som skjer. Kanskje det kommer. Ja, men i taekwondo så har du jo veteranklassene, og som jeg nevnte da, for de som hører på, som har spilt Tekken 3, kanskje, og de slåsspillet det. Han som lagde bevegelsene til han taekwondo-fyrene, han er landslagstreneren til Japan. Aha, og, de brukte en ekte fyr, altså. Ja, så liksom bevegelsene er tatt fra han, altså du ser på en måte at det er han de er hermet etter. Det er pen legacy å ha det inn i et PlayStation-spill nå, da. Ja, ja, men han juler de fleste av de andre, for han er flere ganger verdensmester, og han er fortsatt god. Gått opp i 40, jeg vet ikke om han er 50 snart. Ja. Men så det blir litt sånn rått parti, for noen holder seg jo godt. Du kan ha veteraner som har begynt med taekwondo i eldre alder og er 40-50, og skal det konkurrere mot ex-verdensmestere som har holdt formen, og er noen slags trenere. Så det blir litt sånn spesielle kamper noen ganger der også. Ja, hvordan er de andre kampspillene? Har du spilt mye sånn som Mortal Kombat og Street Fighter sånn, eller? Ikke så veldig mye, men mest Mortal Kombat og Tekken-spillene. Ja. Hvilke vil du si er det noen som minner om noe som helst med naturtro fighting, eller? Mortal Kombat, det er jo det har jeg spilt jævlig mye. Nummer 2 og 3, tror jeg. Det er jo jævla moro, da. Det er jo nesten sånn eget univers med sånne syke... Det har vel vært filmer med det, og full pakke. Finishing, og alle de der kombinasjonene. Ja, ja. Hvilken spiller var det da? Jeg tror Street Fight. Jeg husker, nei, det var jo de der ninja-folka i Mortal Kombat, hadde jo egne filmer og sånt. Ja, Scorpion. Og så var han Jax. Han kunne kanskje minne litt om en sånn MMA, eller sånn wrestler kanskje, eller et eller annet. Sånn veldig amerikansk greie. Ja, så var det. Jævlig mye moro med det spillet der, altså. Mm. Nei, der er det ikke veldig mye realisme, er det? Er det Tekken? Er det liksom inne på noe? Eller er det noen av spillene som faktisk er? Altså, det Tekken gjør er jo faktisk, i og med at jeg har han fyren med, han Wang Su Il heter han. Så det er jo basert på ekte bevegelser i hvert fall, da. Eller de har prøvd å være tro til kampstilen. Mm. Selvfølgelig så er det over the top. De har overdrevet, men... Men det du ser der er jo faktisk en representasjon av de forskjellige kampsportene du har omkring i verden. Mm. Men, kanskje wrestlingspill er kanskje det mest realistiske du finner innenfor spill for natten, ironisk nok. ja, for der vet du hva du får de movesa. Ja, faen. Jeg fikk, har du sett den filmen der, The Wrestler, med Mickey Rourke? Rourke, ja. Nei, jeg har ikke sett den. Det er jævlig bra. Da fikk jeg... Altså, man har jo, i hvert fall som europæer og nordmann, så har liksom veldig ikke mye forståelse for wrestling-sporten og kulturen liksom borte i USA, men filmen der var bra på egentlig alle plan, da. Både liksom i kulissene blant wrestler, og hvor godt trent de er, da. Hvor mye tid de legger inn, og hvor sinnssyk, hvor mye smerte som faktisk er forbundet med, ja, med de opptredende, da, rett og slett. Ja, og de triste skjebnene og pengene som er i det, og det er sånn... Ja. Skikkelig skittent. Du blir noen ganske mørbanka av å ta et sånt kast, og så er det show neste dag. Eller neste... Stiger og glass, og faen med sånne accessories de har med inn der og sånt. Det er ganske... Det er så fascinerende, bare sånn publikum. Altså, hæ? Det er absurd for oss da, eller sånn å vokse opp med bare sånn der, at man står der og lever seg inn i det. Ja, men hva er prosentandelen som lever seg inn i det, og hvor mange tror på det? Det er jo garantert folk som tror på det. Jeg vet ikke, jeg tror jo ikke voksne mennesker kjøper det, jeg vet ikke, men de bare tar det som en show, liksom. I USA? Ja. Men det finnes de, da. Jeg husker ikke statistikken, men hvor mange i USA som tørker seg med å rulle papiret sammen til en ball? I ræva? Og så tørker seg i ræva. hvis den statistikken, jeg husker ikke hvor mange det var, men det var veldig mange. Så hvis det er sand de tørker seg i rumpa, så kan det godt hende at de tror på... Ja, sånn døtteren min bruker en fjerdedel av dassrullen de skal tørke seg i rumpa. Det er det sammenhengen der. Ja. Nei, det var en interessant... Det har jeg aldri hørt om. Jeg vet ikke om det er overførbart, men... Kineseren bruker ikke en dritt med dasspapir, mens amerikaneren bruker en jævla kule med papir. Ja. Interessant. Og så er det japanerne da, de har skjønt det kanskje, med vann. Mm. Men kineserne, har de noen kampsportstjerner, eller? Jeg har ikke følt så mye med på den arenaen, men det er noen organisasjoner i Asia også. Mm. Og da
De driver de for seg selv, med sine egne greier, eller? Ja, det har en One FC, det noen forskjellige organisasjoner hvor, som ganske store, og det kommer opp en del talent der også, da. Og også i UFC, at så på lavere vektklasser og sånn, så har de en del gode fightere. De kan jo bli jævlig høye, de kineserne, men de jo kanskje lavere, jeg vet ikke hvordan det med genetikken og sånn, har de noen sjans mot de store russerne, eller? Jeg tror det selvfølgelig de blir jo store og små over hele verden, ja. men du får jo ikke, du får ikke den mengden av folk kanskje som så store. Ja, ja de jo en milliard da, så kanskje de har jo sånn der, de får jo sånn, ja. Ganske mange av de ekstreme ut på, ja, det gjør de. På enden av halen. Men i Korea, så i Nordkorea, så ITF Taekwondo, som den stilen jeg holdt på med, nasjonalsporten, og da på en måte aner derfra. Og da så man at nordkoreanerne, de konkurrerer i og vinner alle mønstergrenene. For de har jo spesielle trenings... Nasjonalsporten i Nordkorea selvfølgelig, de blir jo ekstremt gode, satt fra de er bittesmå. Men så vinner de de lavere vektklassene i sparring, og så kommer det opp til sånn cut-off på rundt sånn 70 kilo, og da tar liksom vestlige land over da. Eller hele verden egentlig da. Så de sliter, men det gjelder Korea. Kanskje ikke de har nok mat... Det er jo ikke beste land å... Dundre på noen veksthormoner, eller... Ja, mulig, men... Men er ikke det sånn vektklasser, da? At de... funker det ikke sånn at de, uansett er innenfor den vektklassen de er i, har det noe å si om de ikke kommer og den cut-offen på de og de kiloene? Ja, men det er det at de ikke har rett og slett så mange store folk i populasjonen, kanskje, til å trene opp, da. Nei. Mens i USA, for eksempel, så ser du at folk er... Ja, jeg har... Det er gud. Har litt eller her. Så ser man at det er ikke noe problem å få tak i store folk. Hvis du ser på basket, du ser på... Det finnes mange store atleter. Så, men akkurat Nordkorea litt trist da, med tanke på at det er ikke det beste levet for deg. Hva hadde du gjort hvis Nordkorea kom til deg sånn... For å ta en sånn Jørn Andersen da, hadde du dratt bort dit og kjørt noe... Et toårs prosjekt med å trene opp noe utrød der borte? Sånn. Ja, spise opp maten på hotellet. Ja, det er ikke best stemning, men jeg var faktisk i Nordkorea i 2011, for da var det verdensmesterskap der. Oi! Så da dro jeg dit, men det var ikke alle fra landslaget som ble med. Så noen hadde ikke lyst til å dra. Ikke sant? Rett og slett, fordi det er jo litt politisk betent. Mm. Og jeg følte jo litt på det når jeg var der, og at... Angrer du? Nei, jeg angrer ikke, men fikk jo se hvordan folk hadde det da. Og... Du kom så tett inn på populasjonen da, på det sivile? Nei, du ser jo spillet da. Det er jo et helt spill de har satt i gang for å ha det verdensmesterskapet der. Og tidligere de hadde verdensmesterskap, så var det jo, folk sulta jo, men utøverne fikk jo mat. Selv om det var, så vidt jeg forstod, litt skrint selv til utøverne. Da vet jeg at det virkelig ikke står bra til i landet. Da. Men, nei, kom litt tett på, du får jo det som skjer da når du lander i Nordkorea. Du gir fra deg telefonen din på flyplassen. Den får du ikke med inn. Shit. Lenger i en boks, og så får du to. Får du så Per Sandberg-behandling av mobilen hvis du er borte? Ja, shit, det har jeg ikke tenkt på. Og har du samme mobil ennå, eller? nei, det har ikke det. Det har tatt seg ut. Men, så da får du to guider. Eller vi fikk hvertfall det, jeg og en kompis. Vi fikk to guider som hadde ansvar for oss. Og de var da studenter i Foreign Languages ved universitetet i Pyongyang. Så de fulgte oss rundt og skulle passe på at vi ikke gjorde noe tull, så vidt jeg vet. Og rett og slett bare passe på oss også, ta vare på oss. Men det var ikke noe land jeg har følt meg mer trygg i, sånn sett. Da. Det skjer jo ikke så mye på de gatene der. Det er sant, da. Helt svart om natta, og ingen mennesker ute. Det er sprøtt, altså. Det er som portforbud, omtrent. Men en kveld så kom han igjen, guiden med blåveis. Så han hadde trynet og slått hodet på senga, på hjørnet av senga, sa han. Sa han. Så, han hadde ikke gjort jobben sin, da. Jeg vet ikke, han hadde kanskje gjort en litt dårlig jobb, dessverre. Men det var sikkert opp en halvtime for lenge, da fikk han grisehjuling av offisieren. Ja, for å holde det ikke, det var noe vi hadde gjort. Men vi oppførte oss, vi forstår ut, men
Men da men man kommer jo litt inn på de guidene også. Kunne diskutere ting med de og... Ja, altså de løsner opp litt etter hvert, eller? Ja da, i hvert fall de vi hadde. De virket litt lekende, de vi hadde i forhold til en del av de andre, men nei, kunne diskutere litt politikk og prøve det ut litt da. Mm. De var ikke noen fysikere, men så jeg i avisa så stod det at de hadde akkurat fått til kaldfusjon som energikilde. Mm. Pick, pick. Noe jeg tipper de ikke har, for å si sånn. Men det kjøpte de da. Men de hadde ikke noe bakgrunn for å vurdere det sånn jeg ser det. Mm. Mens andre ting som var innenfor deres felt på en måte av studiet da, for de var studenter, det hadde de på en måte et kritisk blikk til å kunne ha tanker for og imot regimen også til en viss grad da. Men i offentlig, da klapper du når du skal klappe og marsjere når du skal marsjere. Og det så du også på folk som satt på tribuna, alle satt i nasjonaldrakt og klappet helt uniformt. Komisk syn og litt trist. Ja, fy faen. Opplevelse da, på en litt sånn merkelig måte. Du har kanskje ikke dratt som sivil. Nei, jeg hadde nok ikke det. Jeg tenker alltid på den amerikaneren som drev og fucka rundt på det hotellet, som ble jo, jeg tror han stjal noen greier fra hotellet. Og så, ja. Det var han som endte og kom besendt tilbake hjem med sånn utveksling, og da var han jo helt mongoloid. De hadde jo torturert den, eller gjort et eller annet helt sykt opplegg med. Han døde jo 2 år etter han kom hjem til USA eller noen. Og helt, en sånn glad gutt som bare var helt... Ja, de hadde jo sikkert tenkt at han var spion et eller annet, og så hadde de bare ødelagt han fra bånda, liksom. Ja, det er kjipt. Det skjedde ikke, så vidt jeg vet, med meg, men... Det ser ikke sånn ut som du hadde... Jeg tror ikke jeg ble tuklet med deg bort i hvert fall, da. Ikke så mye, i hvert fall. Men det, var jo også, det er jo mye søkelys rettet på Nordkorea, kanskje når de har et verdensmesterskap, da. Kanskje ikke de finner på noe tull, da. Nei, er du gærent? Det er jo... Det skjedde sikkert... Det var jo en amerikansk turist som sikkert... Et eller annet gikk jo helt bananas der. Ja. Så hvem vet, men... Ja, så du følte litt på når du spiste opp maten til nordkoreanske folk på hotellet. Det er jo, du har jo fått litt inside info at du er jo ekstremt opptatt av kosthold. Oi. Og kanskje litt. Det ordet ekstremt var litt å ta ekstremt i her, men jeg tenkte på når du sa sånn, at du måtte passe på hva du spiste, eller tenkte over det når du står i Nordkorea, så kanskje det, for du er jo i hvert fall nøye med hva du spiser, så vidt jeg har skjønt. Er det Chris som har... Chris har sladret litt her, det er vår felles venn her som har invitert deg inn hit, eller tipset. Ja, det er jo interessant for meg å høre da. Ja, det er jo din venn mener at du er kanskje... Jeg antar at han er ikke... Han kommer jo med makrell, tomat og leverpostei hermetikk på jobben, ikke sant? Han gjør det. Det er det han spiser med... Er det brødskiv? Vi kom inn i en liten debatt her om dagen faktisk, for jeg sa sånn... Hvorfor kjøper du ikke ferskt pålegg? Fordi jeg tenker sånn der, han kommer med makrell, tomat og leverpostei i hermetikken, og til ungene mine så kjøper jeg den fersk utgaven da, i plastikk. Så sa jeg bare, hvorfor kjøper du ikke ferskt pålegg i stedet for det her hermetikken som egentlig er ganske gammel mat? Mm-hmm. Da hadde han en eller annen sånn motargument som faktisk var ganske gjennomtenkt da, for han mente jo at den her plastikkmaten var liksom inneholdt akkurat det samme som hermetikken, så vi trenger å google og stod en hel time arbeidsdagen når du fant ut av det greiene her da. Logiker som han har, så har han alltid et eller annet... Ja, han har det der, så han hadde selvfølgelig liksom noen svar, men han stekker da opp liksom hermetikk-pålegg på pulten sin, mens han driver og klipper videoer til P3-videoer. Ja, men det er jo ikke det verste å spise, er det det? Ja, han er jævlig sunn. Han er jo slank som faen også. En ganske leken cage-fotballspiller også, det skal sies. Han er teknisk. Han har knekt ribben, har han ikke? Ja, han knekker mye ribbein, kanskje man drikker mer melk eller noe, men det går jo fort med ribbein. Kanskje det er noe for mye lite kalsium. Eller... Ja, var det du som gjorde den? Nei, jeg har spilt med den gjengen der en gang, tror jeg. Okay. Så det var en fin gjeng det, altså. Hva er det den gjengen cage-gjengen der? Det er vel Markus Neby og han Chris, og Chris Holsten, han artisten, driver og spiller litt der og sånt, så der, jeg tror det. Jeg har jo min egen cage, så det var jo litt interessant å spille med den gjengen der, men... Ja. Nei, men jo, Chris, han sa jo at du var veldig inne i både det med... Jeg kanskje vet ikke om før, når du drev kanskje enda litt mer seriøst som MMA og sånne ting. Det kan jo hende jeg er det, men at jeg ikke har tenkt over det selv. Men nei da, jeg har jo på en måte prøvd å være flink og spise riktig. Og du er interessert i det? Ja, absolutt. Ja. Jeg er det. Så man prøver jo å finne de små fordelene man kan, og på en måte... optimalisere der man kan, og særlig i toppnivå og halvidrett, så mener jeg,
Det er noen som ikke fokuserer på det helt tatt, men jeg mener det lurt. Og så synes jeg det gøy, egentlig bare. Prøve ut ting og se ja. Om det påvirker kroppen. Og. Ja, jo eldre man blir, jo mer merker man jo... Man kjenner kroppen sin bedre, da. Man har jo tross alt vært i den vogna man farer rundt i verden med i noen år. Og man bør jo lære av det. Synes jeg, da. Men hva er det du... Det synes jeg gøy, da, og, å finne ut av. Er det mest sånn, hva er du opptatt av? Er det noen dietter du sverger til? Er det noen fasting? Er det noen spesielle type, du ikke vegetarianer, eller kjører du hardt på karnivor? Eller? Nei, jeg har ikke, det hadde vært deilig, da. Men det er kanskje ikke det mest politisk. Nei, det hadde jeg dritt i. Jeg diskuterte med kompisen om jeg skulle begynne med karnivor-dietten eller ikke. Uh-huh. Men jeg tenkte sånn, nei, det kan noe andre flott å prøve ut, egentlig. Det blir så mye jobb å skulle forklare til alle hvorfor du bare har med deg kjøttkake på jobb hele tiden. Ja. Nei, jeg har ikke prøvd den, men jeg har prøvd litt forskjellige dietter. Så hva funker for deg? Det funker ikke så bra med havregryn og melk. Da blir jeg dårlig i magen. Men så man finner ut hva man ikke liker så bra og, men oppi det hele så har jeg prøvd for eksempel litt ketose og sånn da, og spise mer fett og mindre karbohydrat, så man faktisk begynner å forbrenne mer fett da, og ha det som primær energikilde. Jeg har ikke prøvd det veldig inngående og veldig lenge, som man egentlig skal. Du skal vel være det i minst 3 måneder før du faktisk blir effektiv til å bruke det som primær energikilde da. Men jeg har prøvd litt. Prøvd nok til at jeg begynte å supplere med MCT-olje på... Og hva er MCT-olje? Hva er det? Det er medium chain triglycerides. Så det er fettkjeder av en sånn lengde som gjør så du kan ta det opp som energikilde fortere. Da. Så står det på den flaska, står det. At det er lakserende. Så du må begynne pent. Det lønner seg å begynne pent. Så du skal ta sånn 2-3 spiseskjer om dagen eller noe. Riktig. Det er liksom dit du skal da. Men til å begynne med så ta en halv spiseskje. Riktig. Så du hadde noen utfordrende første uker da, eller? Ja, jeg prøvde en teskje. Ja. Og det var altså nok da. Sånn, stod på jobb og skulle på do. Så skulle pisse, så bare... Oi, her skjer det noe. Og så rakk jeg ikke å snu meg rundt. Og... Jeg var såpass, ja. Eksploderte helt. Så det er ikke noe å tulle med, altså. Ja, skikkelig. Heldigvis så skulle jeg på trening, så jeg hadde med skift. Men det venter du deg til ganske fort, eller? Jeg ga egentlig litt opp den der. Du gjorde det, ja. Jeg bare brukte sånn litt sånn tilskudd i mat og sånn. Men alt i alt da, så har jeg ikke eksperimentert så mye med diet, annet enn at prøver å spise variert, prøver å... spise sunt, men det blir jo en del godteri også. Ja, ja, så du skjeier litt ut på den måten her, altså, du har aldri vært sånn veldig, veldig seriøs sånn at du har kuttet ut eller vært veldig nazi på hva du har spist mens du har vært kanskje mest trent gjennom noen vil jo kanskje si det, men nei, ikke veldig veldig nazi. Nei. Så jeg har på en måte aldri konkurrert i en vektklasse hvor jeg har pushet maks av hva jeg kan ned i vekt da. Så noen gjør det, og hjemme med og sånn, så ser man jo at det er liksom det vanlige nå. Men jeg har vært litt sånn midt imellom. Jeg veier sånn 80 kilo og har ikke konkurrert i 70. Så jeg har konkurrert i 78 i taekwondo. Og da er det liksom. Men tror du at du må liksom gå litt ned i vekt for å møte vektkravet? Ja, det er... Som et eksempel, altså, de jeg konkurrerte med i 78 kilo, noen av de var nærmere 2 meter høye. Helvete! Så de kuttet masse vekt. Lange beist. De må jo slanke med faste kanskje 3-4 dager da, sånn, for å komme ned til den 78 på målinga. Ja, det er jo på en måte en hel vitenskap nå bak hvordan du gjør det best mulig da, for kroppen, å kunne reagere best mulig. Men vanlig standarden før var jo å bruke intravenøs væske etter vektkuttet for å så nåle i armen og for å best mulig rehydrere da. Det er ikke lov lenger. Nei. For den kan maskere en del andre ting, så vidt jeg vet. Ikke sant? Og tester da. Men
Nej, det blir jo litt fokus på det her på grunn av vektkutting. Mm. Så blir det fokus på hva du skal spise selvfølgelig i hjemme og kampsport generelt. 2,78 meter, det hørtes litt drøyt ut. Ja, lange folk. Så, men gjorde du noen sånn kraftige hopp at du for eksempel var 3 kilo for mye og måtte ned i 78 da? Gjorde du noe fasting eller noe eller sånt, eller? Nei, da var det egentlig bare å kutte vann på dagen. Så du tar det på væskebalansen før konkurransen. Ja. Så du ligger, det såpass lite da. Ja, ikke sant? Det når du begynner å snakke 15 kilo og sånn, 10-15 kilo, ja. Hvor du måtte gjøre alt riktig, kommer ned i kjempelag 5%, og så tar du det på væskebalansen dagen før da, eller... uka og dagen før. De her nye, skal vi si, våre MMA-stjerner, UFC-stjerner, hva gjør de av, type, har de veldig knallharde kostholdsregimer, eller? Emil og Jack, for eksempel? Ja, de gjør nok, jeg har ikke, kan ikke snakke for de i superdetalj, men de gjør de riktige tingene for å kutte vekt best mulig. Mm. De er litt forskjellige. Emil er jo ganske stor veltervekt i veltervekt, som 77 kilo. Mm. Kutter mye vekt. Jeg litt usikker på hvor mye Jack egentlig kutter, men han fra det jeg ser på Instagram, så kan han spise i Fight Week ganske godt også, så, så det er ikke helt horribelt. Ja, for Fight Week, sier du, det er de 7 dagene før, eller en X antall dager før de skal i ringen, og så gjør de om på kostholdsprogrammet sitt, eller er noe, gjør man noe grep før man skal inn i sånne store matcher? Ja, så hvis du virkelig skal tyne, da, så må du prøve å ikke spise mye karbohydrater og ting som binder væske i kroppen. Mm. Så du prøver å spise, jeg vet ikke, kylling og holde det... ikke, du spiser liksom ikke burger og pommes frites, da. Mm. I uka før. Så... nei, du gjør det du kan for å måtte, få kroppen til å ikke binde og holde på væske. Mm. Og så kutter du i tillegg væske. Da, og da, så da er det svetting, eller bare ligge i bad, svette, løpe. Og er dette her kunnskap som de sitter på selv, som de liksom er nysgjerrig på og finner ut av researcher? Eller har de liksom folk bak seg som hele tiden monitorerer det de driver med, hvor mye de putter i seg, hvordan de ligger av med trening, kosthold, altså ikke søvn, men det, altså nesten alt da. Er det noen som faktisk passer på at de holder skjemaene sine 24-7? Ja, noen betaler folk for å gjøre det. Ja. Så det finnes folk som kan hjelpe deg med det. Så noen har kunnskap som de har fått opparbeidet seg selv over året. Mm. Men du kan lære mye av det her med å rett og slett lese på nett og gjøre jobben, men så er det også mange som ikke gjør det så bra da, som ikke har den backinga og vitenskapen, eller har giddet å satt seg inn i det tilstrekkelig. Mm. Så man har sett en del dårlig vektkutting og folk som bare liksom går i bastua, og da får du selvfølgelig, da betaler du for det i buret da. Det er kjedelig å være supersliten. Mm. Fordi du har vært dehydrert til et sånt nivå hvor du ikke kan bevege beina dine dagen før du skal slåss mot en annen person som er topptrent. Mm. Så altså, det lønner seg å gjøre leksa si. Er det noen nasjoner som liksom er bedre på det enn andre, eller? Som har kommet litt lengre på det der? Nei, det vet jeg ikke. Det er vel såpass mye informasjon der ute at du kan, de fleste burde ha mulighet til å finne ut av det. Mm. Det kan jeg ikke svare på. Nei. Hva med doping og sånt, da har du sett noe, har sett mye av det opp igjennom med det du har drevet med, eller de miljøene du har vært i, er det litt sånn, veldig dårlig sammenligning, men er det litt sånn som når man, hvis jeg er på fest med musikkbransjen, så har ikke jeg sjanse til å se hvem som er på kokain? Er det litt sånn som hvem som doper seg i treningsrommet, er det like vanskelig, må man ha en radar for å se hvem som... Jeg vet ikke, men... for å ta MMA først da, så kan jeg ta det jeg har fra taekwondo-siden. Men i MMA så er det jo et stort fokus på det nå. I hvert fall i UFC, de betaler jo for dopingtest. Og det koster masse. Du har jo han fyren Nowitzki som tok Armstrong og førte den saken. Han er på en måte ansvarlig for dopingsystemet i UFC. Mm. Så de prøver å renske det opp. Men likevel så var det en som ble tatt for EPO nå nylig da. Mhm. Men, så EPO er en ting, men testosteron og steroider, det er jo selvfølgelig
det gjør deg i stand til å få et stort treningsfordel da. Mm. Med at du kan restituere bedre og så mikrodosing da, hvor du klarer å restituere deg etter hver økt bedre enn den som ikke gjør det. Og mikrodosing vil si at det er nesten umulig å oppdage fordi nei, kroppen vel... kvitter seg så fort med det, eller? Nei, det er vel ikke det, men du vil jo du kan jo bare gå balls to the walls og virkelig juice, mm. men det er jo ikke sunt. Vi kan ikke si at det er sunt i utgangspunktet, men ved å ta lavere doser da, mm. så det betyr ikke at du nødvendigvis blir supersterk. Nå er ikke jeg lege, bare så det er sagt. Mm. Men, og bodybuilder, men det gir deg et kjempestort, en bedre evne til å restituere deg da, etter øktene. Mm. Som gjør så du kan trene hardere. Ja. Og du får selvtillit, ikke sant? Det betyr at du i praksis klarer å slå den andre personen mer effektivt i hodet i løpet av en kamp, og det er jo skadelig. Du må jo fucka for å få selvtillit da. Ja, men tenk deg liksom alle som har vunnet på doping i det du går ja. Og målstreken vinner bare sånn. Ja, ja. Jeg tror ikke de bryr seg, eller jeg vet ikke. Ja, ja, det er litt interessant den psykologien i det. Man faktisk bare sier til seg selv at jeg hadde vunnet uansett uten doping. Eller, altså, det må jo ligge noe murre i bakhudet der, at det bare sånn, jeg har ikke sett det, jeg er vant, men jeg vet jo hvorfor jeg er vant på dette. Jeg skulle jo tro at det tok samvittigheten på et eller annet tidspunkt. Men ja, når det gjelder å se hvem som doper deg ikke, jeg har aldri sett noen sette noen sprøyter og så videre, men det kan jo være hvem som helst. Kan man ikke se det liksom på utvikling til folka? Sånn der, noen som har sånne skyrocketing-resultater på et eller annet vis, vet ikke jeg. Jo, han sier jo det, han Nowitzki da, som er ansvarlig for det, at det er ikke bare prøvene i seg selv. Det er liksom det å følge med på passasjonen og historien og prøve å se noen trender der da. Og så må du sette sammen alle indisier og lage en sak ut av det. Mm. Men igjen da, så har det jo folk som har helt sinnssyk fysikk fra naturen sin side. Ja. Naturen er jo ikke rettferdig for 5 øre, så det er vanskelig å bare si, ok, du er sterk, du må dope deg. Kan du ikke det heller? Det er jo litt kult med MMA-verdenen, i hvert fall sett fra mitt ståsted, som jeg ikke er innvidd i det hele tatt, men at det må jo være mindre sårbart med ulovlig stimuli i den verden, enn for eksempel i friidrettsverden da. Som er mye mer sånn en cleanere, enklere. Du har den øvelsen, du skal løpe den distansen, og det er liksom, de resultatene her er det så utrolig med konkrete resultater, og det er ikke noe tilfeldig, veldig få tilfeldigheter som spiller inn i en 100 meter eller 400 meter i forhold til en MMA-match, hvor det er så ekstremt mange variabler og dagsform og hva du møter, tilfeldige situasjoner, hvem havner ut, og balanse og psykiske ting, og ja, mind games, det er vel Joe Rogan snakker vel mye om det også, sånn der som trash-talking og sånt. Hvem er som takler det og ikke takler det? Mm. Nei, det er mange fasetter, og så selvfølgelig alle fordelene du kan få, det er jo derfor folk tør å ta den sjansen, da. Men det er jo til syvende og sist veldig, veldig ødeleggende og usynt. Mm. Men når det gjelder taekwondo, ja. Der har jeg konkurrert i flere verdensmesterskap og aldri blitt... Skal jeg ha han i bakhånd her? Ja, han i bakhånd. Og aldri blitt testet. Mm. Så, og jeg er sikker på at mange av de jeg har konkurrert mot har, eller jeg kan ikke si det, men det er iblant da. Ja. Og så jeg hører folk som har snakket om at liksom vanndrivende for å kutte vekt og sånne ting, men og Russland har jo sin historie med en del dopingsaker. Ja, ikke sant? Og USA også da. Altså, herregud, det er jo friluftsutøver. Alle. Kan du ikke si at... Storbritannia også. Hvem faen er det som ikke har blitt tatt i... Kan du ikke si at ingen i Norge ikke har gjort det heller? Nei, vi har jo hatt flere tilfeller. Altså, han vektløfteren for et par år tilbake. Jeg husker ikke navn på alle de her. Men, og et par ymste langrennstilfeller har vi hatt nå. Kanskje ikke hatt de villeste karakteren, men likevel tilfeller da. Som... Der, ja. Men det er jo en grense der da, på en måte. Tror du kan bli tatt for mye koffein også, for eksempel? Så liksom, hvor setter du grensa? Hva er regelen? Er det noen som hevder at man skal man bare droppe alt av sånn? Skal alt være lov? Ja. Det er jo galskap i seg selv, men det er jo en interessant tese da. Ja, da får du jo freakshows da.
Du får jo folk som villige til å ødelegge kroppen sin for å bli nummer en, og så alle de andre som har lyst til å leve litt I etterkant at de har fått suksess. De... Ja. Alle dør av organsvikt når det 40, liksom. Ja, jeg tror ikke på det, da, men det jo litt interessant. Kanskje man skal tillate noe, eller jeg vet ikke. Mm. Det virker som bare sånn at det jo nesten som en slags virus, at det jo mer av sånn doping-caser du greier å avsløre, og teknologien utvikler seg, så finner man alltid nye metoder på... Og så har du jo operasjoner. Du har folk som... Mm. Liksom, hvor grensa mellom performance enhancing ting du kan gjøre, da, og det å fikse en skade? Mm. Sånn som Joe Rogan har hørt snakke om det, enkelte metoder som senere kan bli sterkere. Så hvis du har røket en sene, da, så kan du få en prosedyre som heter Regenokine eller noe sånt. Eller, ja, jeg husker ikke. Men I hvert fall hvor de sprøyter inn noe I en sene, og så kan den bli tjukkere og tåle mer. Ikke sant? Så hvis du gjør det etter en skade, da, så hvis du får en sterkere arm, da har du jo det er mange ting å ta hensyn til. Og den recovery-tiden også kan man jo korte ned kraftigvis med at en stygg skade, da. Mm. Sånn, det jo noen ganger tenkt bare sånn, ok, det godt, at de jævlig godt trent I utgangspunktet, at de greier å trene seg fort opp igjen, men fotballspillere som kommer tilbake sånn, fra sånn helt sinnssyke skader så jævlig fort. Mm. Tenk bare sånn, hva det de nede liksom, med Barcelona og Real Madrid og liksom, de aller største klubbene får tilbake stjernen sine veldig fort, da. Ja, det vel dieten, da. Olivenolje og middelhavs ja, vel... livsstil. Så enkelt som det. ja. Nei, si det. Ja. Det nok mye snuskeri. Ja, det kanskje det. Det Og mye ærlige mennesker også, som sikkert gjør alt riktig. Ja, det jo, har du sett den der, du har sett Lance-dokumentaren, eller? Fan, det tror jeg greier, ass. Nei. Lance Armstrong? Jeg har ikke sett dokumentaren. Ja, det må du se. Og den der, ja, den ordentlige siste som bare summerer opp alt. Og så det han der... Også han der, han russiske dopinglegen, eller var han doping? Hva heter denne dokumentaren igjen? Den heter... Den heter noe sånn... På Netflix. Ja, den bra. ja, den som bare får plutselig bare ta en helt uventet vending. Han karakter, han... Ja, fy faen, den der også. Jeg fant ikke husker hva han heter, den må jo alle gå og sjekke ut. Var det ikke noe gresk navn? Gresk mytologi? Jo, Ikaros. Ikaros, ja. Ja, Ikaros. Det var det. Ja. Ja, den var jævlig bra. Tidens mest random vendepunkt I dokumentaren der. Hva skjer med han nå? Jeg vet ikke, han flykta jo, jeg tror han kom I sikkerhet, men altså, du kom jo aldri I sikkerhet fra russisk utredning. Du blir jo catch-up på et eller annet tidspunkt, så faen tenker jeg å se over skulderen resten av livet. Ass. Ja, og så kona var jo igjen. Hun var jo igjen I Russland. Det ikke fett. Nei, ja. Det jo fælt å le av. Hvor var vi? Vi gikk godt og tjukt inn på dopingen her, men... Prate om noen dietter og noe... Ja. Men Chris, sier at du ganske interessert I fasting også, da? Jo, ja, det var det. Fasting, det for så vidt det eneste jeg tror hensiktsmessig å drive med tanke på helse, på, enten om det idrett eller hva du gjør. Mm. Men du må ikke nødvendigvis kalle det fasting heller. Så det en bok som heter Circadian... Rhythm, tror jeg, eller Circadian, et eller annet, av Sachin Panda. Han ganske interessant forsker, da. Som snakker om det her, rett og slett, å følge rytmen til jorda og sola. Så vi har styrt av døgnet. Så det å ikke spise for sent på kvelden, og rett og slett å ha et vindu I løpet av et døgn, hvor du faster tilstrekkelig, da. Mm. Og det bidrar til mindre risiko for hjerte- og karsykdom, og gjennom at du får bedre søvn. Det som også heter time-restricted eating? Ja, det det vel. Ja. Så det masse forskjellige navn på alt det her, men rett og slett bare et spisevindu som du spiser på. På som det type 6-8-10 timer? Eller, ja, da han sier fra 12 timer så får du effekt. Så hvis du da faster I mer enn 12 timer I døgnet, så øker effekten. Så hvis spisevinduet ditt synker ned til sånn 8 timer, da begynner effekten å bli ganske stor, så den det ikke linjær, den økningen du får av effekten. Jo mer du faster, ulinjær da, økning. Mm. Så større effekt ved å korte ned vinduet. Og det jo ikke så vanskelig å få til det, å faste fra minst 2 timer før du legger deg. Mm.
bare for, rett og slett for at kroppen ikke skal forbrenne eller trimme alle prosesser som skal til da, for å ta til seg energi i det du legger deg. Da sover du dårligere. Så spise fra 7 kanskje til, og så spise frokost i 8-tida. Noe sånt som det. Det tror jeg gunstig for helse. Og det er det forskningen hans peker på. Men er det da gitt at du må spise? For det høres ut som et ganske låst vindu, det du snakker om der, fordi da er det snakk om å faste fra typ 8 om kvelden til 8 om morgenen. Da. Hva om å skyve det vinduet? Er det noe det du har lært og lest som tyder på det ikke er like bra? Så han sier at det er mest gunstig hvis du klarer å spise frokost. Så ha faste rett og slett ikke spise for sent på kvelden. Men du vil også få effekt av å skyve vinduet, som du sier, hvis du heller vil skippe frokosten utover dagen og så spise på kvelden, så vil det også være bra. Men det er nettopp det her med den søvnen du får, kvaliteten på søvnen, som er så viktig her da. Fordi når du sover, da skal du lage veksthormon som skal igjen fikse alle celler som blir brukt i kardiovaskulære systemet i kroppen. Da. Alt det her, og kreft selvfølgelig, hvordan celler skal, må ta hånd om DNA-skade. Alt det her er prosesser som du trenger god søvn for å gjøre. Også ikke minst kognitive effekten av det. Men det er det å spise for eksempel et kjøttstykke rett før du legger deg, så da er det at kroppen bruker så mye energi på å fordøye dette kjøttet, som er litt av det problemet han argumenterer for, da, eller? Ja, du øker... Så du må øke kroppstemperaturen for å forbrenne. Så, mens for å sove, så vil du helst senke kroppstemperaturen. Og hele den prosessen før du har, fra du har spist til begynner å roe seg ned igjen, og kroppen kan gå tilbake til vanlig modus på en måte, hvor du ikke jobber med det du fordøyer i magen. Det tar noen timer. Så det blir ganske motstridende å skulle legge deg med svært måltid i magen, og så skal du helst kroppen senke temperaturen opp til en hel grad Celsius for å sove effektivt. Så det er motstridende ting. Ja, hvis du får ferie, prøv det liksom, så kan du kjenne effekten. Ja, jeg har jo prøvd ut en god stund nå, og det er jo, jeg gjør jo faktisk den helt motsatte effekten av det du nevner her nå. Jeg beklager. Jeg synes det er dødsinteressant. Jeg er hypp på å prøve å lære og hvem. Det er jo ingen som fornuftige mennesker som i hvert fall greier å konkludere med noe ennå. Alle er jo veldig åpne på det her, føler jeg, som i diskusjoner og samtaler, at det. Men de fleste er jo, i hvert fall som er interessert i det faste aspektet, er jo bare i hvert fall bredt enige med at fasting i ulik, skal vi si, utførelse er en bra ting. Og at det her med å spise i vinduet også er noe sånn gjentagende. Så er det jo Patrick Ronda, som har vært mye hos Joe Rogan, har jo predikert mye at spise der i vinduet egentlig når som helst, når du vil på døgnet da. Og jeg har jo drevet med det selv i litt over et år, og synes jo det er jo helt sinnssykt forskjell da. Ja, jeg gjør det litt annerledes. Jeg har jo valgt å gjøre noe. Jeg gikk med en inngang, med en litt mer praktisk inngang på det. Ikke en helse, fordi så alt av liksom helse, skal vi si, fordelene med de teoretiske fordelene med fasting, tok jeg ikke. Det er interessant. Kanskje det stemmer eller ikke stemmer, men jeg likte så godt det praktiske inngangen på det med fasting. Jeg husker ikke hvem av de her helsegurene som Joe har hatt inne, men som jeg hang meg veldig opp i, som var de praktiske fordelene av å ikke tenke å bli så jævla sulten hele tiden. Og så dempe sultfølelsen. Det er en ting som bare har satt meg fullstendig ut i så jævlig mange år. Jeg har spist frokost, lunsj, middag, kvelds. Hele livet da. 4 måltider. Og så uten stopp. Og hvis jeg kutter en av de, så går jeg helt apeshit. Altså, da klikker for meg, blir jeg sur og helt udugelig. Altså spesielt lunsj-greia da. Og så kjørte jeg, begynte jeg i fjor i mars med time-restricted eating. Og begynte å kutte egentlig bare frokosten. Og lot lunsjen være en slags opsjon. Enten tok jeg lunsj 11, 12, 13, kanskje droppa det, og du gikk helt til middag også noen ganger. Og den sultfølelsen, den annullerte seg fullstendig ut etter hvert. Altså, det var jo, og det, nå har jeg gjort det litt over et år, og det er helt fascinerende hvor ekstremt effektivt det har funket for min egen del, og som jo er også veldig sånn gjentagende observasjon hos mange, at den sultfølelsen forsvinner. Da. Ja, det sitter mest i hodet. Så når liksom du forstår at, åja, det går fint, så fikser kroppen det på en måte. Det er vanedyr da.
Så jeg har jo begynt vel med å kutte frokost på et eller annet tidspunkt. Mm. På mange måter enklest også. Ja. Ja. Jeg har liksom bare stå opp og gå rett på jobb og ikke gjøre noe. Mm. Kan være deilig å ha frokost også, men... Frokost er dritig. Det er jo... Jeg har jo gjort det hele livet. Så jeg kunne gjerne spist 4 skiver med brunost til frokost og råmelk. Det er det beste jeg vet i... Ja. Og ta meg i morgenen, men jeg savner det ikke nå. Nei. I det hele tatt. Og nå er det sånn at nå, den der, det å være ikke sårbar for den sulten som bare dukker opp sånn gjerne i lunsjdrag. Hvis jeg spiser en sjelden frokost, så blir jeg jævlig sulten. Sånn i 12-1-draget. Da må jeg ha mat, og da får jeg den gamle sånn der sukkersuge, eller den der energisuge da. Ja. Hvis jeg faster fra morgenen da, så kan jeg egentlig gå hele. Jeg har flere ganger eksperimentert helt til middag, helt til kvelds. Mm. Og noen ganger så har jeg bare kjørt i faen og bare tatt 24 timer eller 40 timers fasting også. Ja, sånn adlib, og det er jo jævlig morsomt prosjekt da. Ja, du merker hvor gira du blir på mat når du faktisk skal spise igjen. Ja, ja. Hvordan du begynner å lukte bedre, og kroppen blir liksom, ok. Ja, ja, nettopp. Det er jo, det skjer ting veldig interessant med kroppen. Og så føler jeg så utrolig sånn fresh, det er jo sånn klisjé å si det, men du føler deg veldig sånn fresh i det du er ferdig med sånn langfaste. Ja. Og begynte å spise litt frukt, og ta til deg liksom, føde, og hatt den lange vannet. Okay. Jeg har ikke gjort det mye. Nei, jeg har ikke gjort det mye heller, men jeg synes det er fascinerende. Liksom bare, og jeg husker den første 48-timers fasten i året, den var når du bikket 36 timer, da sleit jeg som faen. Da tenkte jeg bare på mat fra liksom, slutten av arbeidsdagen til jeg kom hjem. Da. Ja. Og det var bare, og da hadde jeg bestemt for at jeg skulle begynne med litt frukt, og så skulle jeg liksom progressivt gå på tyngre ting da, ja. Utover kvelden. Og det var en fredag, jeg hadde fastet fra onsdag til fredag nå. Og da bare tenkte jeg, faen, skal jeg frotse så inn i helvete, når den fredagen kommer. Ja, det var bare, men appetitt nå, etter at jeg begynte å faste, det er helt sinnssyke greier altså. Mm. Du kan spise sånne mengder med kjøtt, ja, måltider som bare... Men det gir jo mening stopp, da. Kroppen er laget på den måten. Altså, vi har jo ikke utviklet oss med et kjøleskap. Vi har jo ikke hatt regulær, så regulær tilgang på mat. Liksom, sorry, Mac, jeg gidder ikke å bli med å jakte, fordi jeg trenger 2 snacken min. Liksom. Altså, det setter ting på spissen. Da. Instinktene blir bedre, lukta og liksom, alt er liksom primer for at du skal, okay, nå skal vi skaffe mat her. Ja, ikke sant? Vi har jo, menneskeheten har jo tilbrakt brorparten av sin tid i Afrika før vi liksom emigrerte resten av verden, og det er jo og liksom bare, det er jo ganske varmt og liksom, å konservere mat på den tiden der, før liksom teknikkene ble helt tatt funnet, altså det er jo må jo ha vært ganske tilstander hvor man bare dytter i seg det som er tilgjengelig av mat, og så går man lange perioder sannsynligvis lange mye gåturer og mye orientering før man finner ny føde da. Som egentlig var sikkert det hele livet dreide seg om for menn. Men det er interessant, noe forskning mener jeg, nå er ikke jeg forsker på det, men jeg sier det for det, på det her med å trene i fasta tilstand. Jeg elsker det. Og det er noen ting som det tyder på at man kanskje blir litt bedre på også. For eksempel, hvis det ikke er for energikrevende, sånn eksplosivitet og de tingene der, så det å være i fasta tilstand når de gjør det kan være gunstig da. Sånn som å løpe for eksempel på litt lavere intensitet. Jeg føler det selv. Så har jeg også tenkt over, bare for å være sånn djevelsen advokat overfor meg selv, da, sånn der, jeg faster jo, og jeg vil jo at treningen skal føles å være bedre i fasta tilstand enn den forrige metodikken. Da. Så jeg vet med meg selv at jeg tillegger jo sannsynligvis alle de tingene jeg gjør nå, en liten positiv effekt. God forskerpraksis. Ja, ja. Sånn, du slinger på masse bias. Ja, det er jo, man vil jo liksom at de tingene man selv funker, ja, man vil jo liksom at det skal være riktig. Det, når det føles rett, så vil man at det skal liksom også være rett. Ja. Så det er, men jeg føler også sånn, så det er ekstremt deilig å trene på tom mage. Og det er bare sånn helt absurd når du egentlig, når du foreslår det for noen andre på jobben eller i vennekretsen og sånn, så er det sånn, er du litt syk i hul, liksom? Altså, trene på tom mage, hva er det du klikket helt for deg? Ja, jeg nevnte det på mamma, det var noen kommune for mamma, da. Og det var jo, da var det nesten sånn, måtte du kalle inn til familieråd, liksom, det var helt krise. Det klikket for meg, liksom. Har mora di stresset deg mye på det? Nei, du må spise måltid. Ja, men det er jo, skal vi si, vår familiegenerasjon er jo i hvert fall, altså, kanskje spesielt med min mor, da, jeg vet ikke, men det er jo, i hvert fall, bare sånn egentlig jeg har vokst opp med, da, at det er regelmessig måltid. Da. Hopper du ut måltid, så er det stress.
Og det liksom, og det jo egentlig en veldig norsk greie det med fast, altså du skal spise mye mat, det skal være mye mat på bordet, og det skal aldri være for lite, og det liksom regelmessig, når du kommer fram på besøk til familie, skal det være mat klart, og det liksom der, mye dreier seg om mat da. Ja, det mye av det du gjør med familien rundt mat liksom. Ja, og det, og det bare foreslå at nei, jeg skal ikke ha mat faste, det eller bare, ha min egen kjøttkake, fordi det på karnivåer. Ja, ikke sant, men bare det å være på tur med venner, eller i sosial sammenheng og sier sånn, nei, jeg står over frokosten, jeg holder på å faste, da du jo enten sånn skal vi si, fysiologisk jordebok, eller du har sett litt rart på bare sånn, ok, hva slags morsom greier er det du har begynt på nå, liksom. Ja. Så det blir jo sånn der, men jeg tror jo om x antall år, så kommer det her til å være mye mer popularisert, da. Og det jeg synes er kult med, at det er liksom ikke noe, det er ikke diettpreget. Jeg liker jo ikke dietter. Det der, du må spise dette, du skal spise dette, dette. Det er jo, for min egen del, så spiser jeg hva faen jeg vil. Men jeg holder meg innenfor det vinduet, liksom. Men det er ganske nytt forskningsfelt da, så det her, med, det her med sirkadisk forskning på prosesser i kroppen som faktisk følger sola, og alle cellene i kroppen som gjør det på forskjellige måter. Men følger sola, det er ikke jeg kjent med. Hva innebærer det? Altså når sola er oppe, sånn det, det med lys da, og lysstimulering fra skjerm. Mm. Det er bare 15 år siden man oppdaget de reseptorene i øyet som faktisk styrer tretthet rundt stimuli som skjer om kvelden. Da. Altså når bølgelengden går mer over mot rødt lys, så da skjønner kroppen at okay, nå begynner vi å nærme oss natta. Mm. Og det er reseptorer i øyet som ser det her. Da. Mm. Og det styrer døgnrytmen din. Så når du spiser og lys, det er de to tingene i hovedsak som styrer døgnrytmen din. Så, og det var 15 år siden, men man har jo det på iPhone, har man jo de funksjonene nå. Så hvis du faster og jobber i et sånt mørkt arkiv, da fucker du totalt med kroppen da? Ja, det er ikke bra å ikke få lysstimulering. Så Nei. Det bør man prøve å få tidligst mulig på dagen da, lysstimulering, for å sitte i kroppen tydelig, nå er det morgen. Mm. Og så da ikke stimulere på kvelden, og spise på kvelden. Så da sier det, det er ikke kvelden enda. Mm. Og så får du ikke sove. Fan, jeg har begynt å spise biff til kvelds, ja. Å nei. Det klir jeg ikke, for jeg begynner jo ofte sånn, egentlig bare egentlig, at det er så travelt på jobb ofte, og sånn rekker liksom ikke å spise, og, sånn, og så spiser jeg familievennlige middager med mine barn og dame og sånn, og da hender det jo at jeg kanskje må spe på med en liten entrecote på slutten av dagen, da. For liksom bare tenker nå, for jeg er jo sånn, etter jeg begynte med faste greiene, jeg er mer utsatt for å gå ned i vekt. Jeg alltid, hvis ikke jeg passer på, så går jeg ned i vekt hele tiden. Okay. Vet ikke, du er også ganske tynn, eller veldig, du er slank, og jeg vet ikke om du er på en måte der også. Nei, det er vel forskjellig, hva er det noen kaller det? Jeg vet ikke om det er god forskning, men ektomorf, kaller man folk som måtte slite med å legge på seg vekt. Da. Hvis du prøver, så klarer du nesten ikke heller, kanskje? Ja, det er litt sånn, jeg tror jeg hadde en periode hvor jeg skulle over 80 kilos merke, og da spiste jeg bare desserter, og så masse, da spiste jeg alt hele tiden. Da skulle jeg bare opp i vektlig, men det er litt sånn at jeg bare glemmer den sultfølelsen, spesielt når sultfølelsen er borte, så må jeg gjerne passe på at jeg ikke går ned i vekt. Og det er når du faster og kutter ned kanskje et frokostmåltid, så må du kompensere for det for hvert eneste måltid utover dagen også. Spise litt mer enn du pleier å gjøre. Det er av de svære måltidene. Men du kan jo prøve å spise små måltider hele tiden, altså kroppen konstant er i en modus hvor du legger på deg fett. For det skjer også når du aldri faster. Ikke sant, når du faster, så går du jo faktisk over en tilstand til å begynne å forbrenne fett etter hvert. Så hvis du aldri har et sånn lengre faste vindu, så er jo kroppen konstant i en modus av å ta til seg energi. Ja, lage fett. Ja, at jeg ikke, at jeg dropper fasting en dag, mener du? Bare propper i meg, eller hva mener du? Hvis du propper i deg det hele tiden, ja. Så kommer du aldri til en tilstand der du forbrenner fett igjen. Mm. Det er jo ikke sunt, men hvis man skal oppe vekt, ja, for å kompensere litt sånn, skal vi tro liksom at litt sånn podcaster som det her og litt påskefri med sjokolade og sånn skal liksom bidra litt, men nei, men du går ikke opp i vekt med sjokolade heller. Interessant. Nå er ikke jeg noen stor godterispiser, jeg får sånn der kick innimellom, men det er jo litt sånn, jeg tror et eller annet når man er aktiv 4-6 økter i uka. Ja. Med fotball eller styrketrening eller bare gå til jobb da, altså hvis du går en time til jobb da, altså sånn, gjør sin jobb da, ja. Tror jeg. Ja, men jeg tror også det at folk er forskjellige rett og slett, at jeg tror ikke jeg er sånn, men jeg legger på meg hvis jeg ikke trener noe.
Men du ligger på deg, ja. Ja, men jeg har kompiser som på en måte ikke kan legge på seg, som må jobbe for å holde vekta. Hvis jeg blir skadet for fotball eller et eller annet sånt styrketrening, så går jeg, ramler jeg vekt. Men det kan godt være at jeg sitter for mye foran dataskjermen, at jeg glemmer å spise. Like mye, egentlig. Ja. Den glemselen. Ja, det høres litt som sånn programmerer hver dag, egentlig. Da, ja. Du blir helt revet med av det. Ja, men det jo helt sinnssykt, altså for med kreative ting. Jeg elsker jo å jobbe med musikk og skriving og det greiene her, og klipp, altså sånn, å sitte bak en dataskjerm og gjøre noe du faktisk synes er gøy. Får du sånn frenzy da, hvor du bare må jobbe det ferdig? Og... Nei, men det mer sånn at du glemmer tid og sted og mat. Ja. Helt ekstremt. Og det sånn at du faktisk, spesielt når du sitter med et godt prosjekt sånn i 11-tida på kvelden, det sånn, nå må jeg gå og legge meg. Nå kommer inspirasjonen. Ja, sånn, ok, nå må jeg bare legge deg frem meg, for jeg vet jeg skal på jobb. Ungene kom til å våkne to ganger i natt, så ok, da må jeg liksom ta høyde for det. Ja. Og så blir klokka 12, og så bare, i helvete, så fort klokka går. Ja. Så fuck, jeg har glemt det, jeg har ikke spist siden klokka 5, ja. Faen, da må jeg gjøre det, eller sånn, droppe det. Og så bare sånn... Fyr opp til... Ja, men så er det sånn der, når klokka blir for mye, tenker jeg sånn, ja, men faen, eller nå er jeg fucked uansett. Så nå vet jeg at jeg kommer til å bli jævlig trøtt og sur i morgen. Så om jeg så legger meg klokka 1, 2 eller 3, det spiller ingen rolle. Jeg kommer til å bli trøtt i morgen uansett. Ja. Så når klokka bikker 12, så gir jeg bare totalt faen. Da holder jeg bare på til jeg av og til bare dupper våre skjermen, liksom, og så går jeg og legger meg. Men kjenner du noen gang på det der at du blir mer kreativ når du jobber sånn? Ja, både og... Jeg kjøper litt sånn, jeg hører på mye bokpodder med forfattere, som jo, og liksom de forfatterne som, det generelle trekker med i hvert fall kreative folk som greier å skape seg karriere av da, og som lykkes med det mer enn en gang på en måte, så er det jo, de jobber jo ekstremt systematisk. De er kanskje ikke de sunneste menneskene, men de har ekstremt rigide rutiner da. Og arbeidsmetoder og sånn tidsrom, de jobber, de tidsrommene kan gjøre at de drikker hele perioden fra morgen til dag. Liksom. Hunter S. Thompson, har du lest... Thomas Espedal? Nei, Hunter S. Thompson. Oh, ja. Har du lest schedulen hans? Nei. Det er veldig regelmessig, men det er ikke bra. Nei, ikke sant? Ja, men det som går, det er det regelmessige, at de har noe helt sinnssyke sånne rutiner, og, det, og de er ikke sunne nødvendigvis, men de har sånn, jeg jobber da og da, står opp da, noen trener, noen gjør ditt, men at de fleste da står veldig tidlig opp på morgenen. Ja. Noen jobber jo om natta selvfølgelig også, men det viser seg at liksom, de aller fleste har veldig gode arbeidsrutiner av forfattere som i hvert fall har et høyt produksjonsvolum. Da. Mm. Så det er liksom fascinerende. Så, men for min egen, jeg vet ikke det. Det er noen sånn art by accident type ting som musikk og sånn, så kan det være gøy å være oppe på natta. Ja, men det er jo den der... Sånn Twilight-greia, hvor liksom du begynner å sovne litt, hjernen begynner å kanskje få mer lyst til å sove, du mister kanskje litt fokus, og så begynner det der at drømmer snart begynner å ta over, ikke sant? Mm. Den overgangen fra våken til søvn, hvor folk kan finne inspirasjon da, ved å sitte våken i de timene. Mm. Ja, det kan godt hende at du dukker opp, det er jo det psykisk, i hvert fall sånn skriving som jeg opplever det, så er det jo veldig sjeldent at du trenger sånn egentlig inspirasjon, det er mer den der tida til liksom bare skrive og komme deg gjennom de tingene du allerede, for det er jo, når du er i gang med skrivingen, så vet du sannsynligvis hvor du skal den. Det er sånn, du har et eller annet du har lyst til å fortelle. Jeg lærte sånne ting om skrivesperre, at hvis du har skrivesperre, så er det sannsynlig fordi du har ikke noe du skal si. Du har ikke noe du skal ha fortalt, og liksom musikk også. Jeg får ikke til å lage musikk. Det er sånn, okay, da har du ikke noe å vise verden da, da har du ingenting du har lyst til å si eller uttrykke, da er det liksom, det er helt blankt. Men hvis du har noe der, så er det det om å bare tillate deg, sette deg ned, bruke tida, så kommer det. Ja. Tror du det? Ja, både og. Jeg tror det er litt sånn der, nesten sånn med innovasjon, at det skapes ofte i sammenheng med nødvendighet da. Når du trenger det som mest, så kommer spesielt innovasjon ut av det rareste ting, liksom bare enten at du trenger noe å leve av, eller at den tingen her finnes ikke i verden fra før, eller at du rett og slett nå... Ja, men med dataspill kan jo holde meg våken, så gamle dager kunne jeg holdt meg våken i timesvis. Kunne spille Counter-Strike liksom til klokka 7 i morgen. Var du på vikingskipet? Nei, jeg var aldri det. Nei. Jeg har vært der en gang, men da lagde jeg The Gathering TV, at, med alternative ting jeg har gjort i mitt liv, tror jeg. Det var, jeg fant ikke noen interessante personer. Og...
Jeg var aldri, jeg ble aldri noe pro-gamer. Jeg likte liksom, bare holdt på for meg, var selv liksom, ja. Kompisgjengen vår, men sånn der, nei, det var ikke noe pro, og det begynte å profesjonalisere seg når vi begynte å bli for gamle for det og sånt. Ok. Men vi holdt det ganske bra på der en stund, da, men vi kunne jo spille i det, der kunne du holde på i evigheter. Ja. Og det sånn at hjernen bare går, og det datamaskinen igjen da. Mens men, tv-serier sovner du da, til slutt. Det jo akkurat den fasen av livet hvor, hvor man bytter døgnrytme. Hvor tenåringer får døgnrytmen endre seg til at du vil bli bød menneske. Være oppe lenge om natta. Mm. Spesielt gutter, eller? Gaming. Nei, det gjelder det tenåringer generelt. Mm. Det er litt interessant diskusjon der, for jeg er litt sånn usikker på hvor bra det er. Man sier jo at det er så sosialt for barna, de får liksom hengt, og de som kanskje ikke har det så bra, så mange venner, de møter ting liksom på nett og blir liksom kule inne på sitt spill eller strategi, vet jeg. Bare sånn, jeg er litt usikker på, er det hvor sunt er det egentlig å være inne i spillverden? Det har aldri gitt, det har aldri gitt meg noe. Du sitter jo helt i ro. Ja. Og du får ikke sove. Og du spiser sikkert dritt. Mm, sannsynligvis. Så det er noen ting der som ikke er bra da. Det er sikkert noen sosiale aspekter som er bra. Mm. Men altså, det er jo ikke... Ta alle i timene jeg var notorisk å sitte og bare gjort sånn samme ting på dataspill om igjen og om igjen. Jeg er glad jeg slapp den Warcraft-greia, for jeg tipper jeg hadde bitt hardt av det greiene her da. Okay. Går på missions og finner disse sånne kister og treasures, hva faen som finnes i det greiene her da. Og oppgraderinger og achievements. Jeg hadde sikkert blitt bitt som faen. Men noe må man jo lære også. Altså, jeg vet ikke. Kognitivt liksom, det... Ja, noe øye-hånd-koordinasjon der i det minste, hvis du er rå i CS, liksom. Jo, ja, jeg føler jeg har fått mye mer igjen for sjakkspilling enn CS som noen gang har gitt meg. Jeg har spilt mye CS, og det er jo... Ja. Jeg vet ikke, det er... CS blir jo som en slags... Når du har spilt ekstremt mye, så blir det bare sånn at du gjør alt på autopilot. Mm. Men det er jo taktikk også, da. Og det er jo det, rett og slett, ja, uansett hva man konkurrerer i, så blir du god til å vinne. Eller du finner en måte å vinne på, og du konkurrerer mot andre som vil det like mye. Mm. Så på en måte, jeg tror på det at det å bli god i noe, det er på en måte en universal ting da. Men du finner en oppskrift, ja, tror det og du lærer kanskje en del om deg selv. Du er villig til å grave og jobbe med det, selv om det kanskje ikke er det sunneste å game da. Ja, det er jo en grunn til at Counter-Strike har overlevd år etter år etter år. Ja. Og det er fortsatt det samme spillet som egentlig vi spilte når vi var 17-18 år gamle. Bare til det vi bytte et litt våpen og menyene ser penere ut og grafikken endret seg. Men det er jo akkurat samme mekanisme. Ja. Konseptet er det samme, og det har bare overlevd tidens tanser og holder. Da. Det er ganske sykt at det faktisk det fortsatt er... Liksom, så enkelt. Enkelt. Ja, det er så, så enkelt, men så ekstremt godt balansert det må være. Mm. At det faktisk funker nesten som et slags moderne sjakkspill. Spill er ganske rart, det å finne den balansen som du snakker om der, den dynamikken. Ja. Skal hvert spill utvikler du det? Det er ganske kjedelig. Det er et heftig marked. Du driver jo, du er jo jobber med programmering, var det du sa? Ja, vi driver og lager et program som er på en måte, det er fysikk og matte på bånd der. Og så, for barn, eller? Nei, det er rett og slett et ingeniørverktøy som man bruker til å bygge ut... felt, oljefelt. Såpass, ja. Så vi regner på fluidmekanikk, da. Hvordan oljegass og vann strømmer. Så i det måtte du kan tenke deg som en desktop-applikasjon, da, som du kjører. Så installerer du den, og så kan ingeniører sitte og bruke det til å regne på om det her går an eller ikke. Mm. Men ja, så det er både fysikk og programmering, og programmere inn det i hvordan... hvordan temperatur og trykk og alt ender seg gjennom ledninger og rør og så videre. Mm. Men så er det jo rett og slett bare en brukersnitt da, å programmere det også. Faen, ikke rart at du må ut i ringen og bare blæste av noe energi når du sitter og pirker på det greiene der. Ja, få feilmeldinger opp i programmeringen. Hva faen altså, Simon, kom med deg i ringen, nå skal vi, skal vi spare litt her. Bugs som du ikke får tatt hånd om, det er frustrerende. Ja. Gjort med det. Det kanskje det er noe med programmering og kampsport. Må bare få ut litt av den aggresjonen. Det er fint. Det er en vakker kombinasjon. Det må man bare si. Ja. Det er vakker på hvilken måte da? Nei, det er bare så utrolig forskjellig at du har liksom det fysiske, voldelige og bare sånn ekstremt brutalt animalske greiene på den siden der, og så har du liksom sånn
feinschmecker, programmering som bare som krever sindighet, tålmodighet og liksom nøye beregninger. Det er liksom beste av to verdener da. Ja, det kanskje litt forskjellige verdener, men folk har forskjellige sider. Men de fleste kampsportutøvere må jo ha en fast eller må jo ha en vanlig inntekt før de liksom breaker, det de færreste som lever av det greiene der. Ja, det en hard kamp sånn sett, og det å bli du går noen amatørkamper, og så blir du gjerne proff, og så har du jo ikke god økonomi, selv om du proff. Mm. Så den overgangen der, så det mange som har kanskje deltidsjobber, og, eller jobber som tillater fleksibilitet da, til å trene. Ja. Så, men når du først slår gjennom, så det mulighet til å tjene penger også. Da. Men ja. Da må du tjene penger på noen korte år, eller... Ja, ikke sant? For du ødelegger jo kroppen... Ja, du kan jo gjøre det i verste fall, og da vil jo spimes hjernen er varmt, da, for da skal du liksom tjene for livet. Ikke sant? Type de fleste tenker da. Er det sånn generelt mål hos de aller fleste at de vil inn UFC? Er det liksom Premier League det? For, Ja, det er liksom krem eller krem. Det er... Ja. Det er den høyeste konkurransen der. Og da du tjener penger, du kan sikkert tjene penger i andre organisasjoner også, men de vil jo konkurrere mot det beste. De norske som ute inne nå, da, sånn, fra starten av, hvor mye penger er det som snakker om liksom helt i starten? Jeg vet ikke, men i UFC så begynner du å få lønninger. Da. Så hvis du, i starten så får du kanskje ikke så mye per kamp, men hvis du går noen kamper i året, da, så blir det jo litt penger kanskje. Men det gitt at du får gjort det. Og så kommer det sponsorinntekter og sånn i tillegg. Men sånn som hvis du ser på Jack Hermansson som han gikk kampen nå i var det april? Nylig i hvert fall. Mm. Så vant han Var det han vant så fort det? Ja, han vant på 49 sekunder. Mm. Da er det jo bra timesbetalt, men det er jo mye annet bak der. Ja, det ligger et par timer i forkant her. Ja, altså, men da fikk han en bonus da. Og da var det for eksempel $50,000 fordi han gjorde en så bra... Ok, så en spektakulær seier betaler seg bedre enn en poengseier? Ja, de prøver å gjøre det konkurranse, yes. eller fint for publikum. Ja, det er jo et ganske interessant insentiv da. Ja, det er jo det. Men de kan jo ikke tenke på det hvis de er i kampens hete. Det er vel mer som en slags bonus... Ja, men hvis du blir for drevet av å være sikker, og det liksom skulle... tyne ut en seier da, på mest mulig sikker måte, ja. Som jo kanskje er bra for deg og karrieren din. Jeg er ikke sikkert du får like mye fans, så det noen som da tenker, ok, jeg skal, uansett hva jeg gjør, så skal jeg i hvert fall være underholdende, og hvis det er holdningen din, da, så kan jo det faktisk bidra til at du får mer sånne bonuser, da, og vinner på mer spektakulære måter, men du kan også tape stort, eller veldig negativt. Men hva er det som sender deg inn og ut av UFC-sirkus egentlig? Popularitet og rett og slett det å tape kamper da. Men det, jeg vet ikke eksakt om det er en eksakt formel på det. Hvordan kommer man seg inn i det? Altså, er det bare at vi oppdager noen speider der ute som har sånn, du har... De har folk som følger med på talenter rundt omkring i verden, men i praksis så er det jo meritbasert da, at du vinner noen av de mindre organisasjonene får et belte der. Mm. Også, men hvis du bare får deg et navn nå, for folk begynner å snakke om det, så vil jo... finne ut hvem du er til slutt. Mm. Så det er ganske kult, sånn som Jack nå, som nettopp nå fikk mulighet mot nummer 10 ranka i UFC, og slo han på imponerende vis, og så får han nå tilbud mot en høy ranka, kanskje beste grappleren som er der i MMA da, omtrent. Mm. I den vektklassen, eller i sånn hele? Ja, kanskje i hele kan man argumentere for. Han har 6. grad svart belt og flere ganger verdensmester, så vidt jeg vet. Og ranka nummer 3 i verden i MMA. Så det er jo veldig, det kan jo bli en veldig rask vei til topp, sånn sett, da, selv om han har jo jobbet masse for det, for å komme til den posisjonen, men det er meritbasert i stor grad. Og komme inn i det, og selvfølgelig klatre i systemet der. Så det er jo en harde kongen på høven runde, liksom. Hvordan funker det der eneveldet med han der Dana White, ikke det han heter, han sjefen? Ja, jeg vet ikke. Er det et system som funker veldig bra?
At det liksom, for det han bestemmer jo veldig mye i hele sirkuset, gjør han ikke det? Så det jo en del fightere som har mye misnøye med det også. Og det derfor kommer du ikke på kant med han, så er du liksom over ut da? Ja, det virker sånn for noen, så vidt jeg vet. Og du ser jo han som hadde belte, og var på en måte, ble ansett som den beste fighteren teknisk sett i minste vektklassen. Mm. Tappte, og så bare gikk inn rett ut av UFC. Hvem var det? Demetrius Johnson heter han. Mm. Mighty Mouse. Gamer, apropos. Men han, helvete. Gamer på siden. Og, bra fyr da. Mighty Mouse, kult på han også. Men han, jeg vet ikke hva som skjedde der, ja, men det var, la den beste gå ut av gamet, ikke sant? Det er ikke sikkert han følte seg så bra behandlet da. Mm. Så nei, det er mye politikk der også. Mm. Hva tror du om Emil Mek sin vei videre? Nei, det er spennende å se da. Han er jo et beist, og han er jo en underholdende fyr. Han er lett å markedsføre, og han er veldig god. Mm. Og trener hardt, og så på en måte han er jo lett å få UFC å spille på, vil jeg tro. Gjør de sånn enkle markedsfører, sånn, at han er en slags sånn viking-karakter, eller så spiller de på sånn der... Ja, han har vel spilt litt på det. Mytologi, liksom. Ja, de har sånne nicknames, var det ikke det? Han er Valhalla, ja. Ja, fordi jeg var googlet litt de forskjellige sånn, nordiske UFC-folk, og alle har nicknames. Ja, det er... Det er jævlig amerikansk. Det er det, altså. Men det selger, da, tydeligvis. Ja, det er jo lettere å huske folk, da. Det er jo... Selger jo produktet sikkert bedre. Ja, ja. Hva vet vi? Ja, nei, så kanskje det tusen år med historie sitter fortsatt i da. Ja. Og vikinger er lett å markedsføre. Husker jeg trente en liten stund på Magnat på Skøyen her, for å trene opp et kne. Ja. Og der er du jævlig flinke da. Og der er du jo også jævlig mange sånn, ymse toppidrettsutøvere og kjendiser. Sånn veldig rar forening. Mm. For det er et sted hvor det ikke er så mange mennesker, sånn som Sats, Elixia, eller kanskje mer populære treningsstudier. Så der er det liksom alt fra, husker du det var en dag der, så var det en helt sinnssyk mix. Da var det han Kaspar Rud, og så var det Emil Mek, og Spetalen var der. og en eller annen sånn, jo, også en artist også, så var det trent samtidig. Så det er sånn veldig sånn kjendistungt og veldig mye pene damer som jo trener der da. Men så det er jo det er tydeligvis et av de driver med der som er som de her topper i utøverne synes er bra da, eller som de terper. Jeg vet ikke hva de kan der, ja, men de har sikkert noen ekspertise som... Ja, han er enig på Frontline. Andreas Torkelsen har jo også vært trener der jeg var der, så var han sånn engasjement der. Ja. Men så, hva sa du? Ja, han er en Alexander Hallafors, han er en på Frontline, trener, han er en jobber vel der, så vidt jeg vet. Ok, og Frontline, det er da... Det er den kampsportklubben... Her på Majorstua i Oslo. Ja. Så, ja, ser en del bilder derfra. Ja. Så, nei, jeg kjenner ikke så mye til det, men... Ja, for det jeg skulle frem til, han så en in-person, så var det sånn... du merker jo også at det er noen mennesker som... Jeg vet ikke om det er klærne eller bare den der auraen rundt personen, men han var ikke så stor, han var veldig, han er ikke så høy, er han det? Hvem da? Emil Mek. Nei, han er vel sånn sikkert like høy som meg, sånn 1,83 rundt der. Ja, det er jo like høy som meg da. Jeg følte han liksom var, når du ser dem på TV og ser dem, du forventer at de skal være så jævla svære, ikke sant? Ja, nei, det er fordelen å være sterk da, så mye av vekta, ja. Går ofte i en del muskler også. Synes du det burde vært mer høyde mot høyde? Er det mer rettferdig enn vekt? Det kommer helt an på gamet ditt. Men det å være lang, og ha lange lemmer, det er fordelen, det er gunstig da. Mm. Så å se folk med lange bein og lange armer, de kan både grapple bra, de rekker langt, og de kan slå deg der du ikke kan slå dem, ikke sant? Så. Mm. Men alle kropper kan på en måte tilpasse sin stil til da. Mm. Finne det som fungerer for deg. Hva synes du er det verste å møte? Ja, det er ikke lett å møte folk som er mye lenger enn deg hvis de er gode på å holde deg på avstand. Mm. Hvis de er gode til å holde deg på enden av slaget sitt. Ja. Ikke la deg komme nærmere. Ja. Da er det veldig... Da er det en utfordring da. Ja. Det er skummelt å lukke avstanden mot en som kan treffe deg på veien. Mm. Men... Nei, så er det også folk som er bedre til å bryte deg, sterke. Mm.
Det ikke gunstig å ligge under og bli slått på. Mm. Men teknikk, viktig. Teknikk liksom, kan du gjøre så mye med da. Hva det man driller på? Er det mye sånn her, hvis, driller man mye på hvis man i en dårlig situasjon? At man hvordan skal komme seg ut av, for eksempel å ligge på alle fire og bare bli hamret i bakhuet, eller? Ja, da det begynner i den verste posisjonen da, og så driller bare på å komme ut for eksempel. Ja. Det veldig vanlig. Det ikke bare, hva skjer hvis man bare reiser seg og løper, eller bare sånn, gjør noen brå bevegelser, for ofte det, ligger, det virker som ofte man ligger og bare samler krefter og bare tar imot slagene før, liksom, for å gjøre klart et motangrep. Ja, noen kan jo rett og slett, åh, her var jeg trygg, her var det godt å være. Ja, sånn, det, ja bare ta smerten liksom, og så bare, må bare samle meg litt. Ja, men også hvis du ligger på topp, noen kan bli litt sånn, rett og slett ikke få lyst til å fortsette å slåss, fordi her er det så trygt å være. Mm. Hvis de er gode på å bryte, kan ok, da bare holde den personen her nede litt, så slipper jeg å bli slått i hodet og risikere det. Fordi du klarer tross alt ikke å slå så hardt når du på bakken. Mm. Så det trygt, men hva var spørsmålet din? Ja, jeg husker ikke. Okay. Kanskje jeg betyder det å gå på do? Ja, skal vi ta en liten dasspause? Ja. Vi gjør det. Det var en bra cue. Begynner å spørre, den ikke noe vits. Hæ? Skal du bare gå på do? Det alltid så spennende. Hvor lenge har man holdt? Jeg skal rekke middag med dama. Det ikke, så det ikke så mye å rekke. Hva er klokka? Klokka nærmer seg 7 da. Vi får bare styre. Klokka nærmer seg 7, ja. Jeg holder på i gode 2 timer allerede. Når skal du... Nei, jeg ikke noe spesielt. Bare skulle styre. Middag med dama klokka 7? Nei. Nå er klokka 7. Her ser du totalen, vet du. Sånn ser det ut. Men det litt sånn Joe Rogan i spillet. Ja, det det. Vi prøver å kopiere det mest mulig her, egentlig. Ja. Hvis vi ser inn i det kamera der nå, så har vi episodebildet klart. Vet du. Skal vi se. Det det jeg pleier å bruke. Skal jeg se smooth ut, eller? Skal jeg bare... Okay, fokusert. Samme faen. Jeg tar bare en sånn screenshot av det der. Nei, nå må vi slutte å posere. Okay. Hvor... ja, jeg kom egentlig på en ganske... mens vi snakket om doping i sted. Mm. Jeg kom til å tenke på det her fitness, skal vi si, verden, universet.
fitness, hva kaller man det? Fitnessutøver eller kroppsbyggere? Hva liksom det korrekte termene? Du skjønner hva jeg mener, ja. Det bikini-fitness, og så har du har forskjellige fokus der og tror jeg. Forskjellige varianter. Men det noen forbindelse mellom kampsport, folk og fitnessfolk? De på samme treningsstudio? Det noe... Jeg vet ikke. Nei, det aner jeg ikke. Men det noe med fitness som ikke så veldig relevant i MMA også, da. Det med at utseendet har ikke så mye å si for hva som faktisk effektiv forflytning og bra atletiske evner, da. Ja, jeg respekterer jo hele fitness, skal vi si, utøvere bevegelse og ikke minst tid og energien de putter inn i det, og det jo ekstremt mye disiplin, kroppsbeherskelse, du må offre mye, og det sånne kropper bygger seg ikke av seg selv, så det jo mye... Mye sikkert hardt arbeid og mye hardt treningslike bak det, men hele premisset for meg er liksom, det noe sånn, det noe sånn vondt, størselig med hele premisset, det der forfengelighets- og det her show-off-aspektet, at du står foran dommer og skal bli dømt for liksom kroppen, og det noe sånn, nesten sånn sinnsvak Instagram. Ja, men det noe med alle ting, tror jeg, at når du kommer på innsida, så bare... Ja. Forsvinner litt de tingene der og tingene fra utsida, og så bare blir man fokusert på det du faktisk konkurrerer i her, da. Ja. Så glemmer man litt ting. Det jo kanskje en sånn merkelig form for monokultur med en gang man kommer inn der, så det sånn der, bare drit i hva alle andre mener til her. Her du liksom en av oss, og det... Ja. Og igjen da, jeg respekterer jo alt arbeid som legges ned der, og sikkert det kjempegode miljøer, og det henter sikkert folk ut av dårlige miljøer og inn i noe mer positivt, som jo også kan... Det farlige liksom med akkurat det der... Det der aspektet med det der med at alt handler om den der forfengeligheten og syneksponeringen og er jo at man liksom det blir aldri nok da. Og det liksom, hva liksom hele fitness hva målet med det? Altså, det jo anerkjennelse av en dommer, miljøet du i og liksom et visuelt resultat, mens alt av kampsport handler bare om å overmanne et annet menneske, et urinstinkt. Ja, kamp, en fysisk kamp, hvor liksom det handler om på en måte man simulerer et liv og død scenario, mens fitness for meg bare sånn, hva er det man legger tid ned i der da? Det jo helt absurd. Hva er det fitness? Hva heter er det da? Det, ja, men er det fitness? Kroppsbygning og fitness, er det to forskjellige ting? Jeg kan ingenting om det. Men er du fit hvis du vinner en fitness... Ja, det jo kanskje sånn, sånn ja, mitt missvisende ord på hele... Jeg bare slenger ut der hva... Altså for eksempel kroppsbygging og fitness, jeg vet ikke om det samme tingene, men jeg håper at du var skikkelig god på det her. Nei, det jeg ikke skikkelig god på det her. men det jo forskjell på det da, og det å faktisk være sterk, og de som konkurrerer i å løfte tungt. Ja, de jo sikkert sterke, men de sikkert ganske... spesialisert på å liksom få fram de muskelgruppene for å kunne posere riktig. Ja, for det hvem var det? Det var et sånt treningsprogram som het P90X. Ok. Som var populært en periode. Og der det en fyr i front der da, som er litt sånn fitness-dude da. Du ser at han har godt trent. Men så skulle han lage noen brasilianske jutsu-film da. Treningstutorial på en måte. Så hadde han med en fyr som var hovedtreneren i Trondheim, brasilianske jutsu, som heter Roy Harris, så han skulle liksom lære han liksom den mest mulig grunnleggende bevegelsen de gjør i jutsu, som er liksom å broe med hofta og vri deg bort da. Det klarte han ikke. Så, liksom, så bare en sånn helt enkel øvelse, som er så grunnleggende, det klarte ikke han å få den kroppen sin til å gjøre, som var så godt trent da, men... Nei, de musklene klarte ikke å sy sammen det bevegelsesmønstret på en måte. Så de bare, nei, det ble ikke noe. Ja, men jeg kan jo se for meg, det jo, jeg spiller mye fotball og sånt også, men det jo, og skulle tro at man blir veldig smidig og myk av å trene mye fotball og styrke, men altså, det er egentlig det helt basic ting jeg ikke får til, som er bare sånn bittelig sånn dynamiske øvelser, eller sånn som minimal yoga. Det jeg jo helt ute å kjøre med en gang. Ja. Altså, det jo, hamstringen eller et eller annet. Ja, det er så stivt da. Altså, det er pinlig. Men du blir jo god på det du gjør, ikke sant? Ja. Og det jo mange sider ved fotball som gjør deg utrolig atletisk også. Evnen til å forflytte deg. Retningsendringer og alt det her, det jo veldig gode egenskaper. Men kanskje du får litt stivere ja, det jo sånn, skal du stivere rygg og hofte, men knærne er kanskje veldig, jeg vet da faen jeg, men det er sånn av og til, jeg har jo sagt lenge jeg skal begynne med yoga, men jeg vet ikke helt liksom hvor og når det skal liksom skje da. Ja, det må bare skje.
Gjør du det, eller? Jeg har gjort det litt. Total første gang var i Kuala Lumpur med Miss Chile. Hun sa i hvert fall at hun var Miss Chile. Det var debuten din? Det var debuten. Hørte det ikke feil ut? Det var først en thai-boxing-time, og så var det etterfølt av det her. Da. Så var det par-yoga, så jeg fikk en tysker. En mann på kanskje sånn 90-100 kilo. Okay. Så vi gjorde noen sånne flybevegelser eller øvelser og sånn med han da. Okay. Men etter det så har jeg gjort det litt her hjemme også. Så, og på Frontline så har vi på lørdager yoga-timer da. Mm. For det går veldig i hånd med på en måte kampsport. Mm. Det her fokuset å puste, bevare roen og gi deg energi på en måte når du står i tunge posisjoner og sånn. Mm. Det er noe der da, og bevegeligheten. Liksom det restitutive med det da. At du, du føler deg ganske bra etter en sånn time. Mm. Men så du må bare komme deg på en eller annen time. Så. Ja, det er bare å komme i gang da. Det er vel ikke liksom sånn der, når folk sier på jobben, jeg skal begynne å trene snart. Du vet at de kommer ikke til å begynne å trene etter. Det er sånn, hvorfor sier man det? Det er sånn der, men når du sier det ut, så det er jo en affirmasjon. Ja, det er jo ja, det er kanskje det der, det der. Du gir deg jo litt press hvertfall. Nei, men det er sånn, jeg skal begynne å trene snart. Da vet du at da blir det ikke noe, for da hadde du begynt allerede. Ja. Men hvis du aldri sier det ut, da er det mindre sannsynlighet for at du begynner da? Jeg tror det. Okay, ja. Men hvorfor sier man det? Man sier jo alltid ting for en grunn, og det morsomste er jo sånn der, ta deg selv, altså, du kommer jo aldri på jobb og sier sånn, åh, fy faen, så størlig dag, ass. Åh, shit, hva skjer her bak her da? Jo, det hender det. Gjør det altså? Neida. Ja, men det er sånn der, poenget er jo at de som har hatt sin første treningsøkt enten på veldig lenge, eller har begynt med spinning, eller gjort noen sånn styrkeøvelse som ikke har gjort ever, går jo liksom og snakker om, de vil jo ha den bekreftelsen fra andre på jobb, for at det er sånn, ja, hva er det du har gjort i går da? Hvorfor er du så størl? Jo, nei, jeg var jo trent i går da, det var skikkelig, og jeg kjenner i dag altså, jeg er skikkelig størl det. Ja. Og liksom folk som trener hver dag, eller som trener mye, de går ikke liksom og snakker på dagen etterpå på jobb, at å faen, jeg er så størlig regn, jeg spilte fotball i går. Nei. Jeg gjør det 3 ganger i uka, men ja, faen, i dag var det... Altså, folk som gjør ting regelmessig går jo liksom ikke og trenger ikke bekreftelsen for det da. Nei, og det er vel noe med personlighetstypen da, kanskje. Ja, ja. At noen... Det er sånn, hvis du er badass, så trenger du ikke å forklare alle andre at du er det. Nettopp. Men... Hvis du ikke er badass, så må du... må du informere gå på workplace og gjøre litt innsats ja. Ja, men det er litt fascinerende der, altså, det er, ja, jeg tror det er sånn enten trener man, eller så sier man at man skal begynne å trene eller sier man faen det er enten en av de tre de som trener, de holder jo kjeft, de gidder jo ikke å snakke om det det er jo kjedelig å snakke om liksom, kom på, jeg trente i går, ja vel jeg spiste brødskiv i går, hva med det liksom det, er sånn, det blir vanlig ja, det blir vanlig, det er akkurat det. Jeg har en kollega som virkelig kjører på. Han trente mye før, og så trener han ikke så mye lenger. Så okay. Liksom, men han, noen ganger så går jeg og tar noe opptrekk eller et eller annet sånt, for jeg har en sånn stang på jobb. Mm. Hvis han ser meg gjøre det da, så liksom, ja, oh ja så kjører han på da. Game on. Det er game on. Og det er jo hard start da. Du har pull-up bar på jobben? Pull-up bar på jobben. Det er nice. Jeg prøvde å få montert det på kaffemaskinen, rett ved siden av kaffemaskinen på jobben vår. Yeah. Men så var det ingen vegger som holdt den bra nok. Jeg tenkte det var sånn nydelig velferdstiltak på jobben da. Yeah. Folk driver og tar pull-ups mens de venter på at kaffen skal gjøre seg klar. Mm. Ja, det har vi da. Men det er veldig gunstig, for det er jo ikke nice å sitte hele dagen. Nei, det er jo dødsbra. Så det er ikke så mange som... Det er i hvert fall en klatrer som bruker den en del. Si det er av 30 da, så er det kanskje 10 som bruker den innimellom. Ja da. Så, men det er jo bra det. Det er jo bra som konkurranse. Og klatring, det er ting jeg skulle gjerne tenkt å begynne med. Nå blir jeg han der, jeg skal begynne å klatre snart. Ja, det er yoga og klatring, det er det jeg aldri kommer til å komme i gang med. Alle skjønner klatring da, det er jo intuitivt. Ja. Vi er jo aper. Ja, ikke sant? Men det er veldig avhengig. Jeg driver litt med klatring, men i perioder. Det går sånn rykk og napp. Okay. Men det er veldig... Du blir fort glad i det. Ja. Hvordan er treningsutbytte på klatringa? Det er veldig bra, men du får fort skader da. Hvis du... For du kan buldre, eller så kan du klatre i tøv. Hva er buldre? Buldre er at du har en kort vegg, men som liksom representerer et vanskelig problem da, med få flytt. Så da blir du god på vanskelige utfordringer som du så kan møte i lange klatreruter senere.
Så, så det øker maksstyrke og vanskelig flytt, men er da mer belastende. Men det kan du gjøre uten å sikre, for du hopper bare ned på en tjukkass. Mm. Men når du klatrer i vegg, så må du jo ha litt sånn bratt kort og, og litt rutiner da. Mm. Så det to forskjellige ting, men hvis du begynner å bare klatre pent i tøv og sånn, så, så kan du gjøre det uten at det så veldig fare for skader. Hva er det typiske klatreskadene? Det er folk detter ukontrollert og klarer ikke å ta seg for, eller ulykker bare, du liksom tar deg for med strak arm, og så ber han seg feil vei, eller korsbånd, eller vridninger og sånne ting. Ja. Og så har du de mer fingerskader da, ja. Hvor du faktisk får så store belastninger på ringbånd at de ryker. Mm. Men da klatrer du gjerne litt hardere da. Når du gikk fra taekwondo til MMA, kjente du, om du ikke fikk skader, fikk du sånn stadig sånn småskader sånn, sånn hele seg løpet av en uke? Kjente du mye mer på det etter at du gjorde det noen ganger? Ja, ja, det... Det er bryting, ass. Det er belastende. Så det er tungt. Så nakke og rygg og skuldre og sånn, det er liksom ting som er veldig belastende på... Blir belastet veldig hardt da, i bryting. Mm. Så, så det å dreve med det fra du er liten, da blir du... Du ser jo at de blir sterke. Og det er en grunn til at de blir så sterke. Mm. For feite nakker og... Ja. Så litt sånn nakkeskader og sånn, det... Det kan man risikere da. Mm. Jeg har en kompis som som nettopp begynte, eller han har jobbet, har vel vært et par måneder inne i og trent MMA nå. Mm. Eller mye brasilianske jiu-jitsu er det vel. Altså det er ikke noen sånn hodeslag mot hodet og sånne ting. Og så det var det ganske, sånn, ganske trent gjeng som har drevet mye med sånn kampsport før da, med bryting og sånt, og han hadde jo ikke gjort noe av det fra før. Han var veldig godt trent fra før da, men hadde liksom ingenting av den bakgrunnen, så det synes jeg var litt pussig at han bare kom rett inn der. Ja. Og han sa sånn at han, de første ukene der, så var det jo sånn ekstremt sånn der, måtte tilpasse seg og fikk jævlig mye sånn småskader, så han kom hele tiden på jobb, men sånn, han følte at han var liksom sånn i Fight Club-karakter, at han kom hele tiden sånn med halt, sånn, en sånn brukket tommel, eller noen tær for stua, eller så alltid noen skader, så kollegaene var sånn, faen, han er driv med han der, liksom. Så, du klarer ikke å gi deg, vet du, noe i riktig, du lar det gå litt lenger enn det du burde, for du har litt sånn stahet, ja. Du vil ikke teppe. Er det, sånn, er det sånn nybegynner ting det, at du ikke vil teppe? Og så er man veldig eksplosiv, og man gjør ting litt ukontrollert. Man tenker, ja, jeg blir kvært, og så prøver du å sprelle deg ut av det, ikke sant? Så, ja, ikke sant? Og så tar de for hardt, eller du vrir noe rart, eller skader en andre person nå, fordi... Så det er alltid skummelt å bryte, eller grapple med helt nye begynnere, for de kan finne på space av ting, da. Ja, ikke sant? Mens det riktige er bare å bare tappe, og bare begynne på nytt igjen. Ja, altså bare ta med lærdommen, og så... I stedet for å nikke han i bakken, sånn, kjøre noen filmtriks litt. Ja, så blir det kvært skikkelig. Men det var det da, du må jekkes ned litt. Det fortjener man, eller det er det man lærer der også. Ja, det er jo litt ydmyk. Ja, det har jeg også hørt, at det er liksom beste leks, er liksom bare faktisk den disiplinen man lærer å bli jekket ned, og, og liksom rett og slett bli satt litt på plass da, og bli bygd opp på nytt igjen, og så komme inn i et univers og en gjeng som er, ja, en helt annen kultur. Ja, du får jo veldig, det er veldig artig det liksom bondet som blir i en sånn kultur da, som på en måte er veldig primal på en måte. Men det at du kverder og slår og litt sånn på andre, og de gjør det på deg, og vi bruker jo på en måte hverandre til å bli bedre. Det er jo til syvende og sist deg selv du trener og slåss mot når du går en kamp på. Det er jo deg selv du blir bedre og klarer å kontrollere indre demoner og styre sinnet ditt i en vanskelig situasjon. Mm. Og det er jo fordi du, en annen person tillater deg å kunne utvikle deg på den måten. Mm. Du får en takknemlighet da. Mm. Og i et sånt miljø så blir det veldig... Det blir veldig, du blir dus da, med folk. Mm. Folk fra alle kulturer og sosiale lag, og alle på en måte konkurrerer på det samme. Så det er veldig, veldig fin ting i bånd der. Mm. Er det noe du vil anbefale folk som er, skal vi si, litt lost i hverdagen? Litt sånn, ikke finner noe mening eller noe retning, eller... Absolutt. Det er mye sint. Du setter i hvert fall bort alt annet, fordi her og nå så gir det mening å ikke bli kvært, som symboliserer å dø. Ikke sant? Så du glemmer i hvert fall alt annet, og det gir mening det du gjør akkurat der og da, i hvert fall. Mm. Så jeg har hørt at det er veldig gode miljøer der, altså
veldig, veldig laid back og veldig sånt, skal si, trygge og kule miljøer. Litt sånn som i hvert fall... Jeg tenker det litt av... Litt, nå driver jeg ikke med kampsport, men jeg driver med fotball og har jo organisert en egen gjeng med en sånn 30-40 stykker som rullerer. Og det er en sånn samlet mentalitet der. At når alle kommer, uansett hvem som kommer på treningen, det rullerer jo hele veien. Og det er, det er samme mentalitet hos alle de 30 som er filtrert da, gjennom mange år. Som blir formet. Som blir formet, som har lyst til å være med videre, og som kommer dit, har lyst på A, en god trening, de har lyst på, vi fører statistikk på kamp og treningene, så at vi har tabeller og sånt, så alle har lyst til å vinne, og alle har lyst til å liksom, at det skal være godt, en god gjeng da. Ja. Så det er krangling som, altså som tenåringer, med 30-40 ringer der, så lenge vi inn på banen, og så det high five når vi går av banen etterpå. Ja. Og gjerne ut og ta en pils, og samme som sikkert er med... Men du lærer jo ikke noen å kjenne hvis ikke du kan teste de, og pushe litt på grenser, og tillate et sånt miljø, da. Ja, ikke sant? Fordi du, hva lærte du om den andre personen da, hvis du aldri tør å vise deg frem, eller for den personen, eller pushe litt, da? Og så være også den voksenhetsprøven, og at faktisk når fighten over, så er den over, da. Da er det tilbake til virkeligheten. Den tror jeg også litt vanskelig for noen. Det skjer jo veldig ofte, det jo helt funnig da, vi er en gjeng med 30-40 ringer. Ja. Og nesten alle har familie nå, og fulltidsjobb, og store lån, og store bekymringer i livet liksom. Og så går man fullstendig i kjelleren av å ha tapt en fotballcage da. Og man går av og til, noen, og meg inkludert, har jo gått derfra liksom, uten å si ha det til andre, bare marsjerer ut fra banen, liksom. Full tilt. Hjem og kjøler seg ned, og bare sånn, ok, nå... Og så går man inn på, liksom, vi har et eget forum på Facebook, og der er det hvis man har gått på den tabben og går for tidlig da, fra treninga, da er det jo full pepper igjen. Da må man gjerne komme en unnskyldning, da. Og det er jo de største... Ja, det er gjerne de største egoene, da, som faktisk har jevnlig går på de smellene der. Det er jo... Ja, det er helt sykt hvordan det kan få til å koke noe så på en måte sånn betydningsløst. Ja, men, i det store og hele, men det betyr så mye, liksom. Det symboliserer noe, da. Ja, det er nettopp det. Og det symboliserer den gruppetilhørigheten man har, og liksom hvor... Skuffa meg da, og være seg selv, da. Det er jo egentlig derfor man gjør det, at bare sånn... Vet du. Man kan bli så kompetitivt, skal vi si, barnslig, eller at man ikke greier å la det gå, da. Men jeg tror... Men du må ta, du tenker jo over det etterpå selv. Ja, ja, det, ja, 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 ja. Selv. Definitivt. Og det tror jeg er veldig viktig også for barn og sånn, å ha en annen arena hvor de kan utfolde seg på den måten der. Og kjenne på tap. Det er jo jævla viktig. Der er det jo mye feiling med barneidretten, synes du det? Jo, jeg synes det er viktig å tape. Det er jo da du lærer. Det er da du virkelig, på en måte, i medgang, så lærer du ikke like mye. Du tenker jo ikke like mye over hva du gjorde riktig og hva du gjorde feil, nødvendigvis. Men når du taper, da, det tvinger deg jo til å... Hvis du blir fortalt du er flink, men så taper du, så er det noe som peker på at «Å nei, jeg var ikke så flink». Hvorfor? Hvorfor det? Jeg tror veldig mange foreldre som synes det er vondt å se barna deres tape, da. Og ikke få det til. Og bare se på mine egne barn, knuser i brettspill eller et eller annet sånt, så, sånn der, så blir det jo helt... Altså det blir... De går jo i kjelleren, akkurat som meg på fotballen. Det må jo være et jævla godt sunnestegn. De knuser de jevnlig i brettspill? Nei, det er ikke jevnlig, det taper som regel. Det sånn du der, gjør det? Ja, det er sånn der, du vet, sånn spill hvor du har en haug med brikker, og så skal du finne to like på snudd rundt, ikke sant? Ja, de blir gode på det. Så memory greier. Ja, det er helt sjanseløst. Det er helt umulig. Det er helt drøyt. Det kan jeg prøve så godt jeg kan, altså. Ja, ja, du vant, altså. Men da betyr det ikke like mye. Så vant jeg jo en gang, da klikker du vinkel for den eldste dosteren min. Altså, det er jo tydeligvis det er noen som må jobbes inn der. Ja, men plutselig, liksom, det er artig å se, da, plutselig så er det heder også på noe du ikke får til like bra. Det er kult. Da har ikke jeg barn, men jeg har noen nevøer og nyeser. Ja, det er bare å teste det, da. Det er de fortjener det, de må tåle det. Jeg tror det er jævlig sunt. Ja, lurer på hvordan det har vært gøy å sette statistikk på folk som liksom, eller idrettsutøvere som faktisk har blitt nå, har fått karriere, liksom, hvor mye motgang de har møtt tidlig. Jeg husker sånn der, ofte de store stjernene på ungdomsnivå, som spesielt fotball og sånn, som var sånn drittalenter og som bare sklei gjennom barnefotball og ungdomsfotball, for de hadde noe teknikk eller en fysikk som bare overgikk alle, og så kommer alle opp på nivå med talentet, og så begynner talentet bare, hva faen er så bisur, og liksom får ikke til det som alltid har funket. Ja.
Og da og kjenner det motgangen, det greier ikke den motgangen. Nei. Jeg har sett mange med tilfeller da. Men der tror jeg også liksom foreldre spiller en del I den rollen der da. Mm. Men hva liksom den riktige balansen der? Mm. Mellom at foreldrene pusher de litt, men ikke for mye, til at ok, du, kanskje du skal prøve en gang til. Liksom, hvorfor har du ikke lyst til å fortsette? Det fordi du møtte motgang, eller det fordi du ikke synes det gøy? Det to forskjellige ting. Men en riktig backing der da. Det skiller nok sikkert mange av de som blir gode fra de som foreldrene liksom bare lar bestemme helt selv da. Ja, helt klart. Det litt sånn betent tema selvfølgelig. Ja, det blir jo litt sånn for en litt sånn sosialdemokratisk løsning på mye av sånne idrettsspørsmål da. Alle skal med, alle skal vinne, ingen skal få vondt. Og så plutselig med fotball og sånn, sett som tilfeller da, at de beste lagene skal ta ut en spiller som skal bli jevnere og gøyere der sånn. Jeg kan skjønne det liksom I enkelt tilfelle, men man må kunne lære barna å lide. Ja. Det jo livet... Da lider de senere da. Den smellen kommer et eller annet sted I livet, ikke sant? Ja, det bedre å bare tilegne seg den lidelsen og få kjent på hvert fall noen lidelser. Det akkurat som med kjærlighetssorg også da. Du bør jo ha noen liksom breakups og noen kjipe forhold. Eller sånn. Jo flere forhold du har lært av, både på godt og vondt, jo bedre det stilt for liksom det virkelige forholdet som en dag kommer da. Mm. Du kan skjønne, du kan lære litt av de sangene, men du skjønner det ikke før du faktisk har opplevd det. Ja. Du må liksom gjennom noe. Ja, jeg tror det viktig altså. Det hjelper ikke å bare høre på Mariah Carey, selv om... Kelly! Ja, nei, det her du kanskje mer innvidd enn meg. Du ikke på Mariah Carey? Jeg på julelåta. Der kan jeg være med. Ok. Jingle bells. Du må ha med den bjella for at... Nei, men jeg tror ikke jeg blir aldri eksponert for noe annet Mariah Carey enn den julelåta. Okay. Den kan jeg helt... Den kan jeg akseptere. Den, men nei, hvis vi inn på den Mariah Carey-biten, der jeg ikke noe, jeg har ingenting å by på. Ingenting. Nei, ok. Men sjangeren som ligger hjertet ditt nærmest da? Musikk? Ja. Uff, ja, det så mye. Det filmmusikk, funk, disco. Ja, vi kan ikke gå ned I sekken her. Altså, da beregner vi nye 3 timer inn I podden her. Så. Ja. Men hvordan musikken I kampsport da? Og hvis vi først inne på musikk her, det noe... Er det sånn... Har man mye musikk på øret, eller det noe sånn... det klisjé med sånn motivasjonsmusikk? Nei, jeg blir ikke gira en del musikk, men noen ganger, hvis jeg bare skal på en måte bounce og leke... For det jo mye bouncing og kjenne på rytme og sånn brukken rytme for å finne ut den andre personen. Så det liksom noe musikk som gir mening å bevege seg til der. Hva det som går inn da? Det hiphop ofte, eller? Ja, hiphop, eller det kan være på en måte, for min del da, jeg liker soul, funk, litt sånn blues rock type da. Så lenge det har litt rytme og du kan bevege deg til det, I riktig tempo bare egentlig. Men rap også, ja. De gjorde en sånn undersøkelse på hva som psykopatmusikk og hva som empatisk musikk. Mm. Og psykopat, de som toppet psykopat-chartet da, de som man antok, eller husker ikke, de som ble angitt som være sociopater og psykopater, de favorittlåtene deres var Black Street med No Diggity. Det var en psykopat-favoritt. Ok. Yes, jeg visste ikke hvem det var. Så det var jo, det mye sånn gangster-hiphop da, okay. som går igjen, og Eminem var veldig sånn gjenganger. Eminem-låter var, for det jo også sånn der, kanskje sånn outsider-fyr som jo blitt sterkest og mest hardslående I et univers som kanskje ikke skal lykkes I, og så videre, og jeg har alltid vært sånn underdog, men alltid en favoritt. Så det sånn, sånn gangster-hiphop som får deg til å løfte opp, har vært sånn psykopat-favoritter, og så det heavy metal, eller hard rock. Mm. Det har også vært sånn, som testet veldig høyt da. Men hva med, hvilken psykopat snakker vi om da? Hva med den kaldberegende Dexter-typen? Ikke det litt mer klassisk musikk? Ser du ikke for deg det? Ja, men det klisjéen. Det dramaturger har prøvd å få oss til å forstå da, at liksom Anthony Hopkins og Dexter, de altså seriemordere skal være sofistikerte. Og seriemordere kan jo være empatiske. Ja. Det ikke noe som... Men det jo gjerne at de psykopater kan jo være en leder, eller en familiemor, eller familiefar, altså det ikke noen begrensninger der, men det ofte sånn, det I hvert fall det som gjengangeren at de sjangerne hiphop og heavy metal psykopat-sjangere, mens det mest empatiske sjangeren, som I hvert fall
som viser at det, som empatiske mennesker hører på, klassisk musikk. Ok. Så hvis du, hører på, hvis du, hører, hvis du hører på klassisk, mye klassisk musikk, så du sannsynligvis et empatisk menneske. Sannsynligvis. Ja, det er det korrelasjon og yes. kausalitet da. Så det, ja, så det jo ikke noe som gitt der, 100%, men Nei. Det jo en... Og jeg hører ikke på så mye klassisk musikk. Jeg liker veldig godt filmmusikk, men det jo nært beslektet da. Det jo veldig inspirert av klassisken, men... Nei, så jeg har aldri likt... jeg ikke så spesielt glad i hardrock. Jeg kan like Rage Against the Machine, men der stopper det for min del. Okay. Og gangstrip-hop. Noe av det, så skal vi si. Jeg tror jeg er nærmere på empatisiden enn på den psykopat-siden. Håper jeg. Nei, for min del så er det... Nei, det er liksom inspirert av mye svart musikk fra tidlig 30-tallet og sånt. Jeg spilte litt gitar før. Mm. Bare sånn helt personlig da. Ja. Eller, du går helt tilbake til James Brown og hele pakka der, eller? Da går vi helt tilbake til Willie McTell eller et eller annet sånn blues fra 30-tallet, liksom. Ja, ja. Men jeg synes mye av det kult, og så er liksom der interessen kommer inn, da. Men så lenge det nå synes jeg liksom, det er kulteste rytme. Ja. Mm. Men har du en mor eller far som var musikkinstert, eller? Nei. Så er det veldig rart å komme inn på den veien der. Eller helt på det jevne på en måte musikkinteressert. Mm. Annet enn farfar som spilte munnspill og trekspill, så er det liksom... Det er drøyt at taekwondo og blues, det er en fiffig kombinasjon. Ja, men... Nei, jeg vet ikke. Begynte vel på ungdomsskolen da, hvor jeg hadde en musikklærer som... Jan Groth heter han. Mm. Han spilte i Aunt Mary, som var et sånn progband. Så lærte jeg litt grep og sånn da, så da fikk jeg interesse. Mm. Du tok den aldri videre, musikkarrieren? Nei, bare for chill. Ja. Selv. Men du, Nei. Noen instrumenter som du liksom... Nei, jeg fikk jo tilbudet da jeg var yngre og begynte på pianokurs, og det er mitt store anger i livet at ikke jeg sa ja til det. Det er jo, for det hadde jo... Jeg er veldig glad i å lage musikk, men jeg kan jo ikke spille noen instrumenter veldig godt. Jeg kan memorisere ting på piano og sånt, men jeg kan ikke spille piano hvis jeg... Nei. Jeg hadde bedt meg å spille stykket, så hadde jeg ikke greid det. Men det er jo sånn, det som er morsomt er jo hele min generasjon av musikkprodusenter som har gjort elektronisk musikk har jo vokst opp med, som er jo ikke noen spesielt gode musikere. De er gode til å sette sammen samples og lage liksom store beats eller ja, akkorder liksom som høres bra ut, men det er ikke noe sånn fritt musikalsk gitarspill eller pianospill. Det er veldig låst til liksom dansmusikken. Mens de nye som er vokst opp nå, sånn som, spesielt de norske da, Alan Walker, Kygo, Matoma, de er jo veldig gode på piano og har jo musikkteori fra de er jo veldig unge. Og har dratt kjempenytt av det da. Og alle nesten unge sånne pop- og EDM-spirer du ser nå, er jo ekstremt musikalsk altså. Som er en stor forskjell fra en generasjon før, som egentlig bare var rett og slett litt datanerder som satte sammen beats. Og ja, for du hadde en fordel i den perioden der, på en måte. De var mer produsenter enn... De var mer sånn, kanskje elektroniske produsenter, mens de som kommer opp nå er mye mer komponister og mye flinkere til å skrive melodier og låter enn det generasjonen før, da. Ok. Det er interessant. Mm. Ja, før så var jeg sånn, tenkte jeg, nei, musikk da, men det var instrument. Men sånn senere året så har jeg blitt litt mer åpen for de fleste sjanger, egentlig. Så lenge det er bra. Bra musikk i alle sjanger. Bare jeg tror du gikk lurt å gå inn i programmering. Det er tryggere. Jeg tror det er en tryggere vei videre. Men du, altså, en ting vi er inne på i sted var jo det her med skader. Og Chris har jo også nevnt en annen liten inside-detalj som jeg kunne jo prate med litt om, er at du har vel mer eller mindre trukket deg ut av MMA nå på grunn av at du også snakket om, liksom litt bekymret om det her med hodeskader. Ja, det er jo ikke idretten å satse på hvis du liksom... Du risikerer jo hodeskader. Mm. Så det må man tenke på å ta seriøst da. Mm. Så det er jo en grunn til å ikke holde på noe hvis ikke du virkelig skal gå for det, tenker jeg da. Så kan man jo vurdere om du skal holde på med det i det hele tatt. Jeg tror er det noen sjanse for at det faktisk kan bli noen stygge store restriksjoner på store idretter på grunn av det der, for det er jo liksom, det er litt i emninga nå, det er med forskning på hodeskader innenfor amerikansk fotball, vanlig fotball, kampsporter, alt egentlig, som man egentlig ikke vet så veldig mye om, for det trenger jo ekstreme lange perspektiver da, for å finne ut av det her. Ja,
så må du isolere det, ikke sant? Det vanskelig, sånn fotball, det å hedde ballen. Ja, ikke sant? Eller en takling I kroppen som rister hodet, som du sier, og særlig amerikansk fotball. Og... Mm. Men det skumle at når det ikke fokus på hodskadene, sånn som det i kampsport, og noen kampsporter så det jo ikke det, sånn som I taekwondo, hvor det null kontakt. Ja. Så hvis du da blir knocka, så får du 2 minutter på å komme deg, så kan du fortsette kampen. Ja, ikke sant? Da det jo bedre at det knockout-regler, at du faktisk blir beskyttet hvis du, blir besvimer. Ja. Mens så det karantener. Da bør det være karantener. Mens hvis du da går på en smell I en annen idrett, så tenker man ikke på hodeskadene. Mm. Da det jo store risikoer på å få nye hodeskader opp på gamle, når du ikke har resultert deg. Det jo virkelig dårlig stemning. Ja, fy faen, tenkte jeg. Altså, det kjeller liksom... Og så begynner du å se senvirkningen av det I 40-50 års alderen. Få en bedriten pensjon, så spart pensjon hele livet, og så sitter du begynner å bli sånn dement allerede I 40-års alderen, eller hva faen slags bivirkning som kommer ut av det, man vet jo ikke. Ja, og så man dårlig til å vurdere på sine egne kognitive evner, liksom, hvis ikke man veldig fokus på det. Liksom, når du begynner å bli, få litt, jeg vet ikke, humørsvinging, eller litt mer depressiv, eller det kan være frustrasjonsvansker. Ja. Sånne ting kan komme krypende, ikke sant? Så det noe å tenke på. Som britiske midtstoppere som har drevet å skalla på hverandre en gang I, et par ganger I uka, liksom, hver helg. Det faen ikke bra, da. De der hodeduellene, jeg har jo spilt mye midtstoppers her, og du ender jo opp med sånne albu- eller skalle mot skalle-dueller rett som det da. Og det jo, de knallharde. Hvor mange ganger tror du har blitt rystet sånn at du har vondt I hodet når du legger deg den kvelden, liksom? Jeg tror ikke jeg har fått, jeg tror jeg har sluppet ganske bra unna der. Ja. Men kanskje noe med høyde, jeg vet ikke, bare flaks, eller at man kanskje, at jeg kanskje ikke den ville, jeg har aldri vært den villeste I sånne type dueller. Nei. Eller mest fysiske midtstopperen. Men typ, det jo bare ser jeg liksom, hvor ofte liksom midtstopper ender opp med bandasje rundt huet, eller hvor lite skal til da, før at en eller annen bommer på den ballen, og begge bare skaller I hverandre, eller bakhus og sånn. Så det så mange variabler, og det, ja, det faen meg skummelt da. Og det jo... Bare tenk liksom hva en konklusjon innenfor hodeforskning eller hodeskadeforskning vil liksom gjøre med idretter da. Hvis det bare sånn, ja, men dette her faktisk potensielt livsfarlig. Skal unge spillere lokkes inn I millionkontrakter for å liksom ødelegge hodet sitt potensielt? Så det sånn der, da, og hvis du setter liksom begrensning på sporten, så kommer jo den bare til å sette helt nye begrensninger på idretten som gjør det kanskje mindre interessant å se på igjen. Så gjør det til et dårlig produkt. Nei, men det jo noen... Men det jo bra med kunnskap å vite hva som farlig og ikke farlig. Men folk hopper jo av fjell og... Ja. Jeg får frihet også, på en måte, at folk skal kunne vurdere selv. Men ja. Det det problemet at man, når man begynner med noe, så klarer man kanskje ikke å vurdere det. Ja, det litt forskjell kanskje mellom å bli lokket inn I en karriere, hvor du setter det mentale på spill. Mens hvis du hopper ut for en fjellvegg som en hobbyentusiast, så har det på en måte sånn... Du trenger jo ikke å hoppe ut I flaggeskjermdrakt utenfor det stupet der. Det gjør du for kicks. Eller, altså, du har, ekstremsport jo ofte lite forbundt med økonomiske insentiver. Da. Mens hvis du går inn I en karriere og gjør kampsport eller idrett, så det jo noe litt annet. Da. Ja. Det jo et yrke. Og det jo... Det kan godt si sånn, ja, det ikke noe farlig, for de tjener jo 10 millioner kroner I løpet av et år, uansett, liksom, eller de hele fant. Altså, mesteparten av fotballspillere I verden over tjener jo ikke en årslønn engang, og driver jo og spiller hver eneste helg, og bare sikkert enda verre enn det. Alt fra bedriftsfotball opp til tredje divisjon, ja, spiller jo like mye fotball nesten som de på neste øverste nivå, som jo tjener litt, da. Så sitter de med penger hvis de blir mongoloider, holdt på å si sånn, ikke mongoloider, men blir liksom skadet for livet at de ikke kan fortsette å spille, så har de I hvert fall en feit lommebok, men det har jo ikke de aller fleste fotballspillere. Nei, men det samme gjelder jo arbeid da, hvis du ser for deg de farligste yrkene. Du offrer jo helsa di for en lønning, og det karrierevalg. Jeg vet ikke hva de farligste yrkene I Norge, men det å være dykker for eksempel, industridykker eller... Eller... Før var det definitivt, men da visste man jo ikke så mye som man gjør nå da. Nei. De som drev dykket I Nordsjøen og sånt, og det var jo det var mange som veldig ikke fikk den erstatningen. Eller... Ja. Nei, men det jo fortsatt folk som har de yrkene, og ja. Bonde er farlig, jeg har hørt. det sant. Det jo, der er det jo mye lettere å sette inn restriksjoner uten at
Der kan du sitte sånn, du skal jobbe en time om dagen, eller du kan ikke si det til fotball, det sitter idrettsutøver. Det jo helt annet. Mm. Det vanskelig å gripe inn der, enn det I hvilket som helst annet praktisk yrke. Ja. Så, nei, det hjelm til folket. Det trygt å sitte bak en PC. Eller det egentlig det? Så blir du kanskje dum I huet av det også. Ja, det blir nok det. Du lærer, risikerer å lære noe da. Bak en PC. Ja. Ja, gjør du det? Jeg tror jeg har lært en del. Lært litt. Jeg vet ikke. Det sånn der, jo mer tid, jeg føler jo mer tid jeg bruker bak en mobil eller PC, jo mer bruker jeg det på drit da. Mm. Men det den der lage apper og så videre som med et annet fokus da. Så hvor fokus ikke skjermtid. Mm. At det det som målet, men hvor fornøyd eller hvor bra produktet Ja, jo, da dør du på noe, men jeg tenker på mobiltelefonen da. Nei, I praksis. Spend time på mobiltelefonen. Hvor mye produktivt? Skal du spille mye sjakk på mobilen hvis det skal ha noe for seg? Ja. Det mye på sosiale medier også, eller? Koster det ikke mye tid der, eller du disiplinert? I perioder. Ja. Noen ganger så sløser man jo tid. Ja. Det litt sånn, det bra med den der oppsummeringen på hvor mye skjermtid du har. Ja, det har dukket opp hos meg også. Mm. Jeg synes jeg får beskjed om at skjermtid har gått ned hver eneste uke. Sånn automatisk, bare, det kan jo ikke stemme. Går det alltid ned? Akkurat som det gode nyheter jeg får hver eneste Kanskje uke. Kanskje den har en funksjon da? Sånn stimulerende. Den får deg til å være mindre på. Jeg vet da faen. Det ja. Nei, sløs mye tid der. Det ikke bra. Ja. Hvor var vi egentlig? Vi prater oss godt inn I tjukke. Hvor lenge tror vi har holdt på nå? Jeg tror vi begynner å nærme oss en gode 3 timer her. 2,5. Det ikke verst det. Ja, det faen ikke verst. Nei. Det interessant format. Ja, synes vi har kommet til oss se på det her nydelige research-arket mitt her nå. Jeg tror vi har vært igjennom alt, ja. MMA versus boxing. Jack Hermansson. Emil. Burde vi satse mer på kampsport og mindre på skisport? Jeg skrev det her. Skal vi ta den, eller? Det kommer jo sikkert med. Ski er gøy, da. Ja, men ski, hva faen? Det ikke litt øende, da? Det jo en marginalsport, da. Ah, men du har topptur, da. Ja, men ja, det en helt nydelig aktivitet. Men som en som deg med kampsportbakgrunn, mener du at det kanskje... Burde vi som idrettsnasjon satse mer på kampsport og... den type ting, enn å sende ungene våre ut I skiløyper og faenskap, liksom. Altså, det jo, Gud vet, når Nordtug ute her nå, hva skjer med langrennsporten, liksom? Tenk hvis samfunnet kollapser, da. Det greit å kunne gå på ski, hvis du skal bo I Norge, da. Ok, du tenker så langt, ja. Du tenker apokalypse, da. Jeg tenker nytt igjen, da, I verste tilfelle. Som worst case scenario. Jeg tenker mer sånn, når Nordtug har sluttet, og NRK ikke skal sende langrenn lenger, Den sporten her kommer til å dø sakt, men sikkert ut, tror jeg, altså. Ja, kanskje på det nivået. Men ellers så må man gjøre det mer underholdningsvennlig, da. Ja, det så få nasjoner som interessert I å liksom, gjøre noe inn der, da. Så, nei, vet du, faen, altså. Jeg får bli til neste podd. Kult. Ja, det var veldig hyggelig det her. Vi kom oss ikke gjennom sauna, kryoterapi-biten her. Det får vi også ta neste gang. Så har jeg også, jeg hadde en ganske morsom flåsette. Det vet du om det finnes noen restriksjoner på sex og onani I forhold til kampsport, sånn rett før kampen og sånn? Det noen sånn, det noen sannheter der? Du skal ikke gjøre det, eller du skal gjøre det? Det var jo noen myter rundt, liksom, ok, hva gir deg høyere testosteronnivå da? Ja. Eller ikke? Ja. Men nei. Jeg tror det Det ikke sånn, ikke ha sex for 3 dager før kamp, eller... Jeg husker det var noen fotballag som drev nekta å ha konene sine på spillerhortell og sånt, så de skal ha full fokus. Ja, men du mer fokusert eller mindre fokusert hvis du har eller ikke har det? Jeg vet ikke. Jeg vet da faen jeg da. Det må jo være noen som har studert og funnet ut noen greier med det der. Du blir jo roligere da. Ja, blir ikke så stresset der da. Men jeg tror jeg så det på Fight Science faktisk. Ja. Det et sånt program på YouTube eller noe, hvor de... Hvor de lot en fyr, de målte testosteronnivået, og så rett etter, på en måte, så var det litt boost eller noe sånt. Det var boost da? Ja, litt. Ja, bittelig på det.
Men du må jo få du må jo få en slags sånn selvtillit eller en god følelse ut av det, så du kan dra inn, men du må kanskje benytte den følelsen veldig fort da, renner ut i kroppen. Da spørs det om du om det ett år siden sist eller ikke kanskje da, for den selvtillitsboosten. Ja. Spørs på tilgang. Se for du har gått i celibat i ett år, da du ganske sinna. Da du ganske da du ganske kjip i buet da. Ja, kanskje du mer savage da. Mer fokusert. Mm. Hvis du puler damer fine damer hele tiden, da må du jo være ganske opptatt av det. Men hvis du ikke har ligget med en dame på to år, har glemt litt hvordan det du kunne godt tenkt deg å gjøre det, men du fokuserer vel ikke så mye på det? En liten tese der. Jeg vet ikke, men du blir jo litt lat da, hvis du på topp. Liksom, gjør ikke det? Det underdog-posisjonen, den jo litt inspirerende nå. Ja, det det. Hvis det belønningen da. Det der må du finne ut av. Kan ikke du ta og grave litt i, med mammiljøet på det der da? Jo, sette i gang noe forsøk. Gjør litt research på, med kollegaene dine. Ja. Du, det var veldig hyggelig her, Stian. Lige med det. Vi får vel ta en ny date en gang i fremtiden, tenker jeg, og så grave oss enda dypere ned. Se ned i flere ølflasker og se hvor langt ja, det bærer. Ja, neste gang så blir det spriten. Det blir knallhardt. Oi. Ta på en dag hvor du har trent deg ferdig, så at du ikke går ut over programmet ditt. Ja, det blir ikke en sending i dag. Strålende. Hva bringer videre for deg nå? Er det ut av MMA for godt, eller er det fortsatt å trene litt med Jack Hermansson? Eller? Jeg synes det gøy å trene, så ja. Klarer ikke å det det viktigste. Gi det opp helt ennå. Nei. Må utfolde meg litt. Så må vi huske, hvis Jack Hermansson vinner nå med et torpedospark, hva det kalt det, så vet vi hvem som har skal ha krediten for det. Torpedospark, ja. Da kan vi bruke det YouTube-klippet her for det det har vært. Ok, da må vi si at det tornado, da. Tornadospark, ja. Tornadospark. Signaturspark fra Stian Engelbretsen. Jeg har ikke øvd så mye på det enda, men vi har det kommer. Du har YouTube-beviset med den videoen din fra 2007, da. Hvor du klasker den der stakkaren rett i trynet. Smekk. Ja. Det skal vi paste i beskrivelsen på video, podd. Ja, nå holder det. Det hører vi. Paste. Paste det inn i videoen, i beskrivelsen. Jeg hører det å stokke seg. Nå bare gir vi oss her, mens leken god. Takk for følget. Ha en fin kveld videre. Takk for besøket. Lige med det.